Yo! God mandag, eller til dere som ser på ettertid, god dag til hvilken som helst dag det er. Eller er det det? Jeg skulle logge på her, lage en thumb som viser hvor mange dias jeg har, og det skal være jeg er steinrik, typ, og nå skal vi utforske verden videre og leve et lykkelig liv. Og så kommer jeg til den driten her, jeg bare, what the fuck? Hva er det som har skjedd her? Det er workbenches. De har ikke jeg plassert ut. Og så skal jeg høyreklikke, og så er jeg bare beskyttet av Vareide. Lol, han har plassert workbenches. Dude, han har plassert workbenches rundt fuckings alle skissene mine. Hvor de 200 diasene ligger? Rundt. På utsiden. Vet du hva? Under har jeg har faktisk ikke sjekket under. Jeg har faktisk ikke sjekket under. Bro. Nei, men det går ikke an å åpne den! Fordi det er faktisk, fordi den er over lokket! Oh my god, fuck deg, Dennis! Det er 200 dias! Jeg hadde masse sopp! Jeg trenger sopp for å overleve, og det er under her! Chat, kan vi få et fuckings dødnings... Sorry for at jeg banner. Men jeg er pissed! Dennis skal dø! Eller jeg må i hvert fall... Han skal ikke dø. Jeg har ikke lyst til å drepe den. Det er en liten overagering, men det er for å forsterke poenget mitt. Jeg har lyst til å ta igjen på en eller annen måte, men jeg vet seriøst ikke hva. Så hvis dere har et forslag, skriv det. Halla Chris King, halla Linnea, halla Martin Klungland, Oslo Gutten Sol, Elias Gunplay, Sian Alex, og mange flere faktisk. Der kommer det, der sier Sol dødningsode. Magic Lizzy. Magic Lizzy! Lenge siden. Dødningshode. Vet du hva? Vet du hva? Ok, jeg må få på det. Ok, så nå har jeg... Jeg har null suppe. Jeg har null... Jeg har tre gullepler, det er det jeg har. Vet du hva? Der bor... Vet du hva? Vet du hva? Der, det begynner å bli sent. Tror jeg. La oss vente til det er dag, ok? Jeg har ikke lyst til å... Vent da! Her har vi noe sopp. Oh my god, Victor! Victor har jo planta sopp her, så det er en av hver, og da kan jeg gå ned og gro mer. Ok, da har jeg liv i hvert fall, men diasene... Gullet... Alt av verdisaker ligger i den kista der, og så er det noe her, men mest i den kista der. Fy faderskjett! Jeg må bare ha på skjold. Jeg tok av. Jeg tok av, for jeg ville se fin ut på thumb. Synes dere jeg så fin ut på thumb? Ok. Ok, det er snart natt. Og da... Der er ok, nå kan jeg sove. Jeg har faktisk lyst til å teste en ting. Er det noen som er med i Discorden til Vareide? Eller på en eller annen måte kan liksom... Instagramen hans kan sende melding til han der eller noe sånt. Vi skal nå sende en trussel. Og dere kan klippe video på YouTube, det vet jeg. Klipp den videoen her når jeg kommer ned hit. Jeg skal vise deg. Og så... Vent da, jeg gikk forbi. Og send trusselen til den. Nei, vent da. Hei! What the hell? Det er en panda her bare. Her bor Snørrtryne. Ja, han heter Snørrtryne da. Men det er Vareide. Det er fuckings Vareide. Åja, ok, Jesus Christ, jeg kunne dødd. Åja. Jeg innser nå at han har smeltet stein for å få det her fint. Og nå... Vet du hva, var det det? Dennis, fuck deg, det er sånn det blir nå. Jeg må faktisk... Vet du hva, jeg tar og gjør sånn her. Oi!
Oi, shit, det der var seriøst ikke med ville, da. Ja, det driter jeg faktisk, jeg var heller det. Det er gullerøtter, hvem bryr seg. Ok, dere må klippe det her, ok? Dennis, din mother-effer. Logg på! Fjern! De jærskla... Hva er det faen, jeg kommer ikke på hva det heter engang! Hva heter det? Crafting tables, da? Ellers så dør alle villagerne dine, og ja, jeg vet du har en base i nord. Jeg dreper alle. Hva heter den? Jeg dreper ikke snøytryne, men jeg stjer den, ok? Clip it, send it, Dennis. Det er beef. Vet du hva, jeg må faktisk, jeg har lyst til å sjekke faktisk. Streamer han det? Er det noen som vet om han streamer når han gjorde det? Jeg har ikke, faen, jeg har ikke, jo, jeg har biff. Ok, jeg har biff. Ødelegg kista med Oslo-gutten. Hvis jeg ødelegger kista, og den og da havner, og hvis items da havner opp under, jeg ikke får tak i de. Da er jeg screwed. Jeg har 200 dias. Jonaboy lagde en video. Vet du, jeg skal seriøst gå og se på han, ass. Hva er grunnen for det harassment? Hva har jeg gjort? Jeg er bare en rik person. Som har lyst til å bli diktator. Er det så mye, er det så ille? Vet du hva, jeg kom faktisk på. Men jeg skal vise dere en liten hemmelighet forresten. En annen hemmelighet. Dere ser jeg level 56. Kanskje dere gjetter hvordan jeg har blitt level 56. Halla, Niklas. Kan du spille, Simina? Vet du hva? Joni Boy har dødd. Og vi burde faktisk... vi tar og ser på den videoen og gleder oss over det, ok? For jeg vet at Joni Boy og Dennis, de har sikkert rotta seg sammen. Vent da, jeg skal prøve å få opp her. Sånn. Jeg har seriøst ikke sett det, skal vi se her. Joni... Lame boy. Fire timer siden, da! I denne episoden. Ok, la oss se her nå. La oss se her sammen. Hvis vi bare omringer kista hans. Hører dere? Her er det, ass. Det var Joni Boy. Vet du hva, Joni Boy? Vet du hvorfor du døde? Karma heter det. Du får ikke en rip engang. Vet du hva? Du skal få... R-I-T skal du få. Rit. Rest in torture. Håper karma fikk deg. Er det mulig? Hører dere dem? Men det må gå bak seg og dekke opp. Fy fader. Har du tatt under også? Ja. Se hvor ond de er! I am back, motherfuckers. Tilbake i mitt dirt kongerike. Går det bra her? Det vet jeg ikke. Vent da, okay. Nå fikk vi i hvert fall se. Det er Joni Boy Dennis i hvert fall, det er helt sikkert. Selv om det sto vareide på de fleste der, så jeg tror han har hovedansvaret. Men jeg har lyst til å se hvordan han døde, for han døde, gjorde han ikke det? Boothen, hva synes jeg var det vanskelig å skulle få? Er det her? Yeah. Ja, jo da. Dennis skjuler noe i kjelleren. Se om du kan åpne den her porten nå. Ja da, sånn vet du. Nå har vi tilgangen. Ok, let's go. Dan the Banan sier, Rob, bare ødelegg crafting tablesa. Dude, tror du når blokken er protectet at vi kan ødelegge crafting tablesa? Jeg skal vise deg hva som skjer. Ok? De to er beskyttet av Dennis, eller de to, alle de her. Oi, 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 oi. Ja, nå kommer det en dude og skal selge meg dritt, da. Hva er det du har, sjef? Nei, ikke gå inn da, hva faen, jeg slapp deg ikke inn. Blue Eyes? Den er ikke dum, egentlig. Hæ? Green die. Ok, kan du gå ut? Please? Jesus Christ, hvem var det som slår? Ok.
Folkens, hvis dere banker på, ikke start med å gå inn. Jo, Johnny Boy er død. Og så... Begra. Ok. Han har redigert videoene sine bra da, han skal ha det, Johnny Boy. Gå og følge han forresten, følg den jævelen. Men... Ok, vent da. Jeg bare gjør sånn her imens. Sånn, og så skal jeg gå og se på, for jeg tror vi har, ligger det inne i Death Replays? Johnny Boy. Ok, vi har det på Twitch. Det er Twitch det ligger på, ok? Er dere klare for å se en gledens video? Kan vi få litt hype i chat for at Johnny Boy dør her? Jævelen, rassen. Nei, vet du hva, jeg er faktisk lei meg for at Johnny Boy døde, men på en måte så er det karma. Det er ikke min skyld at den er en jævel, og karma tok den. Det kom sombre. Ok, men det er bra å se at du jobber. Det er bra å se at du jobber, ja. Her jobbes det. Det er til... Nei, altså, ta altabberen! Han altabber! Oi. Han fikk panikk! Ja, grin, din jævel! Herregud, men så dere han altabba? Bare se trynet hans. Ok, men det er bra å se at du jobber. Ja, her jobbes det. Det der er en mann som er dritere. Han vet han har fucka opp nå, ass. Hæ? Se han da. Han har frykt i øya, og det får man kun når man... Det får man kun når man vet at karma innhenter en. Oi. Og så kommer han akkurat tilbake, men han er i menyen, så han kan ikke løpe. Der er han død. Hva faen skjedde? Du altabba, din noob. Å, fy faen, altså, det er så savage. Det er så savage. Det her er ultra hardcore, dere. Og ja, vi har hatt splid og splittelse fordi folk har vært sånn, få tilbake Johnny Boy. Jeg skal vise dere FAQ-en til serveren. For jeg vet hvordan folk er, se her. FAQ står for ofte stilte spørsmål, eller frequently asked questions. Den er her. Dere ser ikke den inne. Fordi den står bare for spillerne. Skal vi se her. Display. Oi, vent da, dere er jeg veien? Der, ok. Her nede står det, question, jeg døde, kan jeg bli resta? Answer. Nei. Dette er ultra hardcore. Dør du, så er du død, kjære venn. Og i Johnny Boys tilfelle så er det... Oi. Svaret er rett og slett at Johnny Boy fikk som fortjent, dessverre. Jeg skulle ønske han var en snillere person, en bedre person. Han får dra til Kompani Lauritsen og bli en bedre versjon av seg selv. Han trenger det. Han ble drept av karma. Det der er ikke Minecraft, det er ikke zombie som drepte han. Det var karma. Kan alle som er enige i chat skrive karma? Sånn. By the way, jeg tror jeg har fiksa litt ekstra juice på... Dere kan sette på 1440p hvis dere har lyst på ultra crisp, så dere kan se rynkene mine her. Så vet dere det. Oi, vent da, nå er det seriøst natt igjen. Da gjør vi sånn. Crafting table brenner. Åh, men det er skummelt, ass. Fordi hvis kista brenner opp, så brenner alle tingene opp på. Det er skummelt, ass. Og jeg tror kanskje ikke det brenner, skal jeg være helt ærlig. Jeg tror kanskje det er satt på protection. De fleste sånne protection, eller sånne claim-greier, de... Altså, de trær... Er det jeg som har satt opp de? Jeg hadde så jævlig mye gull, vet du. Kan dere seriøst skrive på Vareide og Mikael og alt sammen? Bare skriv, logg på! Nei, skriv hashtag FreeRob. FreeRob. FreeBakeren. Dennis skal så jævlig få smake på brød, ass.
brødet til bakeren. Se på, det er støkt da, vet du. Ikke at huset vårt var så pent da, det er jo dritstøkt. Karma, Joe, ja, skriv Karma Johnny Boy. Han kommer tilbake i sesong 2. Da blir det noe nytt konsept. Noe nytt hardcore, hvis man fortsatt er med da. Se på der. Nå har jeg ikke plass, jeg har... Men, det som var planen var at jeg egentlig skulle skaffe litt epler. Det er jo på en måte ikke vits nå, men jeg må ha mushroom, jeg må ha oxidensis, jeg må ha en måte å få tilbake liv på. Jeg har bone meal, og jeg skal vise dere hvorfor. Ikke, jeg vet at dere er noen folk som sladrer, men ikke sladrer på akkurat det her, fordi jeg har jobbet hardt for det. Jeg har overlevd lenge. Jeg har spilt risky. Jeg går ned her. Dette er forresten minen min. Det her er... Det huset her skal vi så sykt brenne, ass. Selv om jord ikke brenner, da. Vi må knuse det på en eller annen måte. Rob, bruk hoppers. Oslo-gutten. Oslo-gutten. Hoppers. Jeg må... Jeg har 20 iron ingots. Oh my god, vet du hva? Jeg tror faktisk hoppers, det tror jeg funker, ass. Min gode, hvem var det? Hvem var det som sa det? Oslo-gutten. Legend. Ok. Wow, ok. Som dere ser, så har jeg fått litt ekstra piler og alt sånn. Jeg skal vise dere. Oi, fy fader, Rob. Der, det der var skipt, altså. Hadde jeg falt ned her, så hadde jeg dødd. Kan jeg gjøre sånn? Ja. Nice. Ok. Men ja, den hula her har jeg basically utforsket nesten hele av. Det er noen sånne steder som har... litt gull og litt dias og sånne ting, men jeg har skaffet det aller, aller meste. Det er dritsvært, men jeg har liksom skaffet, ja, det som gir meg nok i hvert fall. Der ser dere jeg har bygd. Kjære venner, der. Vet du, jo, men vet du hva, jeg tror faktisk, for jeg så at Johnny Boy Pleben har, her ser dere. Jeg har laget en sånn XP farm her. Oppi her har vi masse bone meal, det trenger vi nå, fordi vi skal unbreaking, det har vi. Vi har forresten fått litt hatter. Nå skal jeg skal faktisk gjøre sånn her. Nå skal jeg ta ut litt piler. Vi trenger litt piler, da. Det kaster jeg ut. Litt mer piler. Sånn. Hvis jeg kaster ut nå, så kommer det ikke tilbake, tror jeg. Vi har pelmer ut alt det her, fordi det er drit. Bare sånn at det kommer litt ekstra stash ned når vi dreper. Ok, har dere lyst til å se noe trist nå? Jeg fant cat ears, og jeg tror Sindre, tror jeg hadde, han hadde litt sånne der cosplay furry greier. Jeg tror han hadde digget det, og Sindre er død. En mann som ikke fortjener karma. Men ja, her har vi i hvert fall masse ekle. Men ja, jeg bare legger inn den foreløpig. Men ja, XP farm. Det har vært, jeg har vært ganske risky. Jeg har film, hver gang jeg har vært offline farmet, så har jeg filmet, by the way. Bare sånn at dere ikke tror at dere ikke får se hvis jeg dør. Men det har vært verdt det. Der er det en liten jævel. Nei, please. Hvor mye tåler du? Det er Snipe Wars! Jeg traff. Det er sånn fancy... det er sånn der adelsskelly. De liker vi ikke. Jeg pleier egentlig å bygge en sånn, bare sånn for å skjule... hvor det er. Men vi har den XP-farmen der, det er digg. Halla, kom nettopp. Kan du si hei til Emil? Det er lillebror min, og han kan ikke skrive. Emil, halla! Kos deg på stream. Victor er ikke dødd. Victor er ikke dødd.
Jeg tror også at jeg er den eneste som skal på i dag. Nei, Bruins skal på. Bruins han skal på. Han sa det siste liten. Ok, skal vi prøve den hopper-teorien? Kan det være løsningen da? Ok, fy fader. Dude. Hvordan kom du inn hit? Gå ut. Gå ut. Det er ikke plass til dere og to lamar. Kan du... Please, bare. Dude, hvordan kom de seg inn? De får jo... De er jo for høye. Kom igjen, kan dere flytte den svære ræva deres? Vet du hva? Dere bor her nå. Ja, den hopper-teorien, ja. Den... De... Du fucker med meg, det der er... Åh, jeg har 64 gull. Nice. Åh, jeg fikk en lead. What? Åh, nei, men jeg har en bug. Jeg må restarte. Den er min, den er min. Ok, se her nå. Se på meg. Vi gjør sånn. Nei, det er bugga. Det er bugga. Jeg må faktisk... bare vent. Jeg må bare restarte Minecraft veldig, veldig kjapt. Men, folkens! Kan... hvis alle dere som ser på elsker Ultra Hardcore, elsker at folk dør når de dør, legg en like. Vis at vi har lyst på mer dersom alle dør. Fordi jeg mener at det her er... Det er så ultimate... Det å kunne liksom se at Joinable lider etter å ha effa med deg. It's beautiful, man. Skal vi se her. Skulle du si en vits? Ah, fader, var det en vits nå? Fader. Jeg har litt sånn der prestasjonsangst med den vitsen. Du kan dytte vekk crafting tables med pistons, men lyng! Nå har vi en... Vi skal bruke hoppers, for hoppers er lett å lage. Hvordan donerer jeg penger? iPaden min lagger. Er det liksom... Tror du at... Altså, jeg bare spør. Tror du at det blir bedre på iPaden din hvis du donerer penger? Burde du ikke bruke de pengene på å kjøpe en ny iPad? Sånn, ja. Hvem tror du dør next, Rob? Vet du hva, Andreas? Du skal få en liten, skal vi se her, add as moderator. Sånn. Da ser jeg det litt etter. Hvem som dør next, det er jeg litt usikker på. Hvem er det dere tror dør next har skjedd? Kan alle sammen... Daniel Gilberg sier du er søt. Vet du hva? Det er hele ungdomsskolen min, ass, og videregående. Jeg hadde kompiser. De var kjekke. Robin, han var søt. Men nå er det bare hyggelig, da. Nå er det bare hyggelig, da. Jeg kan være søt. Når er det Bruin skal streame? Jeg tror han skal streame nå snart. Ok, la oss se her nå. Klarer vi å få... Det som har skjedd nå til alle dere som har kommet inn... Dennis Pickeide har lagt ut masse sånne tables. Fordi vi har et sånt trust-system, så folk ikke kan bruke tingene til hverandre. Og nå har han har gjort det her rundt hele på kistene mine, men... Akkurat her... Nå må du holde denne, for det her gidder jeg ikke. Akkurat her, så er det én blokk som er åpen. Jeg kan ikke høyreklikke, fordi den er blokka. Altså, du vet, hvis kister er blokka ovenfra, så kan du ikke åpne dem. Men vi skal prøve å sette en hopper der. Og forhåpentligvis redde tingene mine. Og det setter jeg da her, ja. Så jeg må lage en kist. Jeg må lage to kister, og så må jeg... Ta det, vent da. Det er så irre. Sånn. Først en kiste som skal bli en hopper, og det var sånn, ja. Og så må vi ha en dobbeltkiste, og det gjør vi på den måten. Her.
Nei, hva gjorde jeg der? Åja! Hei, hei, hei. Vent da, den der har vi lyst til. Jeg skal vise dere noe her. Ok, se nå, chat. Bare, dere må... først skal jeg bare sette ut det her, bare så jeg får plass. Den går her. Og så setter vi... den... der. Og hvis jeg nå setter skissa under her... Kødder du? Fader ass, jeg må... Ok, men det funka! Men det funka, men jeg må ha skissa... fader, hva er det jeg ikke trenger? Den trenger jeg ikke. Jeg må ha skissa en etak ned, så jeg må ha to hoppers. Men det får vi til. Det får vi til. Faktisk så bare setter jeg en kiste her nå, for jeg har lyst på litt plass. Sånn, ok. Sjekk det her, folkens. Den er der, dere ser den ikke. Sjekk den! Vet du hva? Synes dere Broder Brun fortjener den her? Skriv yay or nay i chat. Yay or nay i chat. Tonje, er det ekte Tonje forresten? Kan chat bekrefte, er det ekte Tonje? Det var... sånn var det, ok. Det er ekte. Da gjør vi sånn. Der. Nei, er det fake Tonje? Nei, yay, nei. Ok, vet du, jeg ser faktisk ikke. Ok, vi er nødt til å ta en poll. Skal jeg beholde selv? Vent da, kan... engage der, start poll. Beholde Halo. Eller gi Brun. Da skriver jeg bare beholde. Gi Brun. Start poll. Dere bestemmer om Brun får den eller ikke. Nå, chat. Nå. Den skal dit. Og så har jeg ikke kiste. Det var smart. Fy, vet du hva? Sorry ass, jeg elsker lamar og alpakar. Jeg bare gidder ikke. De flytta inn, det var husokkupanter. Jeg gidder ikke ass. Så hvis dere vurderer å husokkupere noe jeg eier i Spania, så jeg gjør faktisk ikke da. Jeg eier ingenting i Spania, men hvis dere velger å gjøre det en gang, vit hva som skjer med dere. Sånn. 56. Åh, det er jevnt! Nei, vent da. Jo. Men hvorfor kommer de ikke inn hit? Chat, hvorfor... åja, jeg vet hvorfor. Faen, det der er dumt, ikke sant? Det der er jækla dumt. Fordi jeg er pleb. Vent da, jeg skal gjøre sånn her nå. Jeg vet hva som er feil. Vi må gjøre sånn. Der, ja. Men vi fikk redda det, det går bra. Der, nå har vi hentet ut. Der har vi 64 dias. Og så kommer resten nå. Og planen min var jo egentlig også at jeg skal få tatt noen trær, da. Digg! Vet du hva, Oslo-gutten? Legend. Legend! Det er veldig bra, ass. Det der var dritbra. Hva med det andre, da? Jeg hadde ting jeg trengte der også. Hvordan skal vi ta igjen på Dennis? Det er spørsmålet. Ja, ikke sant. Dennis, jeg så på videoen at det var Joiner Boy der borte. Heldigvis var Joiner Boy så pleb at...
Det spilte ingen rolle. Men da kan jeg plante, faktisk. Jeg er fortsatt alene på serveren da. Hvordan skal vi ta igjen på Dennis? Joinerboy var også med på pranken. Ikke drep Dennis. Jeg skal ikke drepe Dennis. Så ond er jeg ikke. Det ville jeg faktisk aldri gjort. Fordi det her er ultra hardcore. Hvis man dør, så dør man. Drepe er bare... det er way too far. Men som dere ser, så er jeg god gutt. Jeg har en halo. Spørsmålet er om jeg skal gi den til Bruen, eller beholde den selv. Eller vet du hva? Kanskje vi skal gi den til Victor for lulz, fordi Victor er liksom nederprinsen. Bruen hater den, og Victor er ikke engelig i det hele tatt, men det kan være lettest hvis vi er litt jævlige. Ja, ikke sant? Fordi nå har det kommet zombier her. Det går fint, det er jo bare å drepe dem. Ja, det går fint. Det er soppstedet vårt. Jeg liker jo å kødde litt. Pranke litt. Det her er også noe... Vi må fikse et sted hvor vi kan ha kister og sånn, ass. Fordi jeg er lei av... Pizzabakeren, husker deg. Of course, of course. Lava cast? Hva vil jeg si? Her ser dere, nå kommer Diasen. Ser dere det? Ser dere hvor rik jeg er? Masse gull. 3x64 gull her. Vi tar med litt lapis. Jeg har faktisk blitt rik. Og så har du all underklassen der borte som ikke er rike. Jeg skal faktisk... Der er broder på! Broder Brun er på! Ey! Brun hype! Hva gjorde han? Vet du hva? Hvis du lurer på hva han gjorde, bare spol tilbake til starten av livestreamen, så kan du komme tilbake til live etterpå. Jeg har litt lyst til å bare ta en ny... Fader ass. Vareheide er jo alt her i byen! Nei, jeg har ikke lyst til å drepe pets. Jeg er veldig glad i dyr. Nei. Ok, vent da. Vi har lyst til å ta en ny poll. 50-50! Ok, vent da. La oss si da at Brun ikke får den, fordi dere hadde 50-50, men vi skal ta ny. Gi Halo til... Netherprinsen? Yes or no? Halo er da det jeg har rundt hodet her. Dere ser den engle-greia. Jeg har lyst til å gi det til Netherprinsen, sånn at han kan gå til Brun og si at han er en engel. Og snill. 100% så langt, 74. Det er noen som ikke... Ja, noen tenker at det er litt slemt, kanskje. Jeg tar den av meg foreløpig, for jeg har ikke lyst til at Brun skal se den, men vi har den der. Her kommer bakeriet mitt. Her kommer Robs bakerigledere. Jeg har ikke fått fiksa noe mer på det, men it's coming. Viri, hva har skjedd til nå? Vent da, nå der. Frem til nå så har vi har nettopp begynt. Spol tilbake til starten, så ser du greia. Ok, jeg har gårdaen enchanten. Nei, fader. Det er bare kosmetikk. Jeg har... Sweeping Edge er liksom litt dritt. Kan jeg grind... Der er grindstone. Fader. Hva er det grindstone koster? Jeg tror kanskje de satt opp... Sander? Hva fader? Sander er jo død! Ok, lava cast basen hans, da. Men det er ikke nok. Det er ikke nok. Det er ikke ondt nok. Dennis har en panda. Jeg så det. Snørrevalpen, eller hva han heter. Skal vi se her... La meg... Hva er det koster å lage en sånn der grindstone? Må jeg ha sånn smeltet stein da? Jeg kommer jo fader ikke til... Oi, oi, oi.
Broder Bruen vet forresten hvor XP-farmen er. Hvem er live? Det er Broder Bruen så langt. Dere får mase på det andre, ass. Vi må få de på. Få de på. Hvis dere vil at folk skal livestreame, legg en like. Ikke bare her, men på de andre streamsa som har vært tidligere og sånn. Fordi da ser folk at dere vil se det. Ok. Jo da, jeg kommer til her. Her kommer jeg til. Jeg kan smelte litt stein. Men jeg har ikke stein her. Åh, det er så irr, for jeg hadde jo stein. Da må jeg bare grinde noe. Det er Cobblestone, jeg tar den der. Jeg aner ikke hvem som er der. Det er det støggeste jeg har sett, så hvorfor ikke? Kan du si hei, Katilla? Katilla, hello, hello. Ok, så det jeg tenker, i dag er vi nødt til å finne ut en måte å ta igjen på vareide på. F. Dennis, vi er nødt til å lage... Vi er egentlig nødt til å lage en liten sånn base. Eller ikke base, men et lager. Jeg har lyst på bakeri. Slapp av. Nei, hva fader? Jeg mistet seg... Ok, sånn. 70%. God kveld, kompanirekrutt, sier Sadix. God kveld, Sadix. Ok, her. Sånn. Fang petta til Dennis for løspenger. Ja, men hvordan skal jeg... Vent da, jeg fikk jo faktisk legit lead nå fra de folka. Eller fra folka, fra lamaene. Jeg kan. Jeg kunne fanget. Jeg har alltid hatt lyst på en panda. Har jeg for stort hodet? Eller? er det for stort facecam? Hva sier dere? Det er bare å si fra. Jeg kan godt gjøre det mindre. Skal vi se her. Facecam. Skal vi se. Det var helt borte da. Sånn. Sånn, litt mindre. Jeg bare vil at dere skal se meg når jeg er sur på Dennis, ok? Sånn. Det er litt bedre. Det er kompromisset innik. Sånn, og så har vi... Nei, det har vi ikke. Mitt er der. Grind. Kødder du? Hva er grind? Hva koster grind? Sånn, jeg må søke opp, jeg. Grindstone. Slab. Det er en liten slab. Da må jeg selvfølgelig ha tre, ikke sant? Ja. Nope. Hallamann sier fan... Tøyer. Ja, jeg butcher sikkert navnet ditt. Sorry, ass, bro. Tilla... Niklas, Sef, kan jeg si her til deg? Åja, nå er Brun her. Sett. Sov. Wolfie Innseth har ikke vært på cirka et år. Vet du hva? Velkommen skal du være, ass. Velkommen skal du være. Vi er seriøst 400 som ser på. Nice. Alle som ser på, god kveld. Vi skal effe med Dennis. Vi må bare finne hvordan. Kan dere søke opp pranks? Og så eventuelt si meg hvordan vi kan gjøre det. Jeg aner ikke hvordan det er, bare. Vi hadde jo... Robin, hvordan lager man en sånn Minecraft-server? Det må du seriøst spørre synd om, som er server-moderatoren vår. Men hvis du har lyst til å spille ultra-hardcore, eneste du trenger å gjøre er å sette på no-regen og hardcore. Ta crafting table i hele basen til demning. Nei, vet du hva, jeg kan sette opp sånne trapdoors, da. Og lage et fengsel, hvis jeg bare vet hvordan er. Nei, ja, ja. Vi skal tenke på det i løpet av streamen, og så skal vi utføre det. Grindstone. Der har vi det.
Denne tar jeg med, faktisk. For jeg har lyst til å... Den her er bra, for den har power evo, ja. Vi kan... Jeg har litt... Jeg har bare lyst til å ta med en bue. Bare tilfelle. Vi får det vi har lyst på. Sånn, så kan vi bare se hva vi får. Sverdet skal i hvert fall renkjente, det er helt... Er du BFF med Brun? Brun og jeg har kjent hverandre siden vi var 5 og 6 år. Så vi er ganske gode venner, ja. Fyll hele huset med vann. Vi har snørretryn vi kan gjøre det med, da. Vet du hva? Vi kan sette snørretryn i fengsel, da. Ok, to kan spille den visa. Her bor... Jeg vet han gir støgge navn til dyrene sine, men han er alltid dritglad i dem, så... Kanskje. Her er basen hans, rett ned her. Vi kan også gjøre noe med det. Jaså. Nei, men se på han, gamle mannen. Du som er på en måte gammel vis, Aslak. Ja? Kan jeg vise deg noe, og så ta deg med? Jeg trenger... Det er mulig vi må ha en domstol her. Ok. Er det noe Dennis har gjort mot deg? Ja. Ah, det er så typisk Dennis. Han tenker alle. Hvordan går det forresten? Det går bra. Jeg er ikke live, så jeg tør egentlig nesten ikke å spille i tilfelle jeg dør. Ja, men nå ser jeg hvordan du dør, vet du. Men du filmer, eller? Nei. Men du har på replay mode i det minste? Ja, det har jeg. Ok, det er bra. Men vi har lyst til å se reaksjonen hvis du dør. Ja, nettopp. Ja, jeg har egentlig ikke tenkt å gå online. Der er Brun nå! Vent da, Brun! Velsignet, drone. Velsignet. Hei, Brun. Hæ? Hei. Hva skjer? Nei, jeg har tenkt å vise dere en ting her. Jeg trenger egentlig deres råd. Ok. Ja. Jeg vet at vi var for... Hevn, eller er det... Hva er det som har skjedd mot deg? Nei, jeg skal vise. Ok. Prøv å høyreklikke på den her. Bare det. Ja! Kom inn hit. Oi! Gjett hva som er i midten av de her. Kista di? Det er min rikdom. Heldigvis så har Joni Boy, for jeg gikk på Joni Boy sin video. Og de hadde misset en spot, så jeg har tatt hoppers og hentet ut i hvert fall det meste. Ja. Jeg har jo sånn 200 dias eller sånn. Mm. Så jeg er rik. Ikke for å skryte, men jeg skryter. Nei. Ja, det er veldig bra. Jeg vet ikke, altså jeg bare tenker at det her er liksom... Joni Boy døde forresten, RIP. Eller RIT, som jeg sier. Rest in torture. For jeg er fortsatt litt bitter. Har du sett graven hans? Jeg kan godt gå bort, og så kan vi sammen harslere. Ja, vi begravde han i går. Ja, hvordan kom han over sånn? Nei, det funker ikke sånn, Aslak. Nei, vi kan gå her, ja. Jeg er litt ny, jeg. Men vet du hva? Det at du har overlevd så lenge, det er feil vei, broder. Åja. Jeg følte lyset, hvis du skjønner hva jeg mener. By the way, og det, bare se på meg, dere. Når dere ser meg, tenker ikke dere at jeg liksom er en snill fyr? Altså, jeg kjenner deg jo fra før, så jeg vet jo på en måte at du er en tyrann. Men se på haloen min da, ser dere ikke hvor snill jeg er? Ja, den hjelper jo for første inntrykk. Godtroende ut. Ja, ok. Det tyrannstempelet, det må jeg jobbe med, men... Jeg lover at hvis jeg blir diktator, så skal jeg i hvert fall jobbe med det. Ja. Før det så er det vanskelig, da. Er den lagt her? Ja, her er alle, her er alle gravene. Ja. Det er bare tre, da. Dørt grav, ja. Det er bare tre graver, ja. Fordi det er veldig sånn... De andre er ikke så interessert i å gravlegge, så det er som jeg føler at jeg må pushe veldig for at de skal gravlegge. Nei, jeg har lyst til å gravlegge. Kan du gjøre det, ja, altså. Og Sander, har vi funnet lik til Randulle? Nei. Det ble bare... Det er noen som har det, tror jeg. Ja. Ellers så må vi eventuelt... Det ble rama forrige gang. Vi kan sende hodet, da. For vi må ha like. Ja, vi må det.
Kanskje jeg bare skulle skrudd på stream og spilt. Jeg koser meg så mye hver gang jeg er på. Ja, du gjør det. Ta skru på stream da. Ja, ok. Jeg gjør det. Men jeg logger av mens jeg skru på da. Ja, gjør det, gjør det. Vi okay, holder oss. Jeg har et forslag til en hevn forresten. Ja. Men den krever litt mye. Nei, det, ingenting er for mye. Korsfestelse? Ingenting er for mye. Ok, fordi dette er big altså. Ok. Og, ok, jeg forteller deg når jeg kommer på. Hva? Jeg er på noen minutter. Ja, ok. Skal han seriøst? Han lot oss henge på en edge der. Ja, ja. Men det blir en god gammeldags korsfestelse, tenker jeg. Det liker vi alle. Hvorfor er du så sykt på den korsfestelsen? Kan vi ta oss inn i kirka mens? Ja. Nei. Burde du ikke trøste innbyggerne til kirka? Er ikke alle velkommen? Nei, altså, de må jo... Nei, hva gjør du? Skal vi se, hva skal vi gjøre nå? Hallo, Sindre! Hei, hei, Brun, hei, hei. Broder, drit i! Faen, jeg orker ikke med pranks! Du, med den der Halo-en din så ut som en skikkelig god altergutt. Takk. Hvem er det som driver... Er det Lampefar? Det er Lampefar som driver og knurrer litt. Ja, jeg er litt lei noen ganger. Jeg kom egentlig til kirken for å konfesse min synd, jeg egentlig. Ja. Ja, kjør. For jeg har jo gjort ganske, eller jeg føler jeg har gjort ganske så dumme ting i denne byen her da. Ja. Da blir det to korsfestelser i dag da. Det. Jeg tror ikke du har logget merke til det mens du kommer ut. Og så ser du opp. Er det du som har stjert lik? Hvor er korset? Enda verre! Har du stjert korset? Ja, jeg har det. Du har deg, din jævel. Vil du høre? Jeg skulle sole meg, jeg skulle ha en fin dag. Så kommer jeg på serveren, og så blir jeg beskyldt for å stjåle noen lik som jeg ikke hadde stjålet. Og da valgte du å bli en tyv? Da stjelte jeg likene. Det var det jeg sa! Da stjelte jeg likene. Broder Brun hadde rett hele tiden. Det var deg. Det var meg. Bare husk neste gang, Sindre, så burde du egentlig konfesse i confessing-boothen, for da kan ikke broder dele. Nei, jeg... Oh, ja. Ja, nå kommer det her til å deles til alle. Sånn at du kunne høre det. Ja. Det kommer til å deles til alle. Men hvis det hjelper deg å ta igjen på Dennis, så har jeg noen godsaker. Så kanskje... Ja, ok. Kommer til hjelp med å overleve ganske lenge på serveren her. Oi, oi. Ja, ja. Nå snakker vi. Ja, ja, sant? Ok, ok. You got my interest. Jeg er intrigued. Jeg har et fengsel, jeg. Hæ? Jeg har laget et fengsel. Er det der du har korset? Yes. Jeg kan vise dere fengselet mitt. Den har jeg gått på før. Hæ? Vi, altså ja. Går vi inn i fengselet, og så er vi fengselet? Er det liksom det nei, som... Nei, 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 nei. Jeg lover, det kan jeg love. Er det noen som har med seng? Er det noen som har med seng, forresten? Jeg har med seng. Jeg har ikke med seng. Ja, vet du hva? Skal alle gå og hente en seng, sånn at vi kan være sikre på at vi kan sove? Det er litt tryggere. Ja. Ok, vi møtes for cirka om ett minutt. Ok. Greit. Ok, chat. God kveld, Sig Afset. Hvem er det som har dødd? Det er Joni Boy, og det er av ikke noe ringere enn Karma. Han døde av Karma. Så alle sammen, spam Karma i chat. Joni, Karma. Rett og slett. Hvem døde først? Det var Lampefar, ass. Lampefar var... Åh, hesten til Victor bader. Hvorfor kommer det så mange traders hit, egentlig? Jeg bare tar med meg den. Nei, det gjør jeg ikke, fordi det er selvfølgelig Victor Sotberg sin. Har jeg ull? Det har jeg ikke. Men dere ser hvor rik jeg er. Vet du hva? Jeg skal så sykt lage potions. Vi må til Nether også. Men det er litt skummelt. Fader, vent da. Ok, vi sover. Hvordan går det, spør Hedda? Det går bra, ass. Nå, folk kommer inn. Folk har lyst til å hjelpe meg med å ta igjen på Dennis. Det er god stemning.
Rikmann Rob, det er riktig. Maria sier, eller spør hva skjer. Vi skal ta inn på Dennis. Hvis du lurer på hva som har skjedd, spol tilbake streamen fra starten, så vet du hva som har skjedd her. Hint, det har noe med de der tables der å gjøre. Vi reagerte på Johnny Boy som death tidligere, så jeg bare spoler tilbake streamen, så finner du det. Og by the way, det hadde vært rått å nå 500 likes på streamen i dag. Vi har nått få likes, altså, i det siste. Og det som skjer er at hvis dere liker, så sier dere til YouTube at streamen er bra, og så pusher de det videre, så kanskje vi får noen nye seere. Det hadde vært hyggelig. Det hadde vært veldig hyggelig. Kunnskapsfullt, altså. Ja, jeg fant ut at jeg har jo ikke tilgang på skissene mine, så jeg har ikke ull. Men kan vi bare gå til Aslaks hus, så jeg kan enchante? Ja. Jækla mye støy for den grisbyggen her. Det er ikke langt vi må gå, altså. Til det der fengselet. Det er rett borti her. Du har veldig asjer på Aslaken din. Hæ? Like Aslak? Skal jeg si Aslak, liksom? Nei, du sier Aslak. Aslak? Er det ikke det han heter, da? Aslak, er det ikke Asle? Aslak? Asle heter han i hvert fall ikke. Han heter Klokkis. Du sier som Asj. Asle. Aslak. Ja, men... Hva er det? Aslak? Aslak? Jeg skal spørre. Jeg tror jeg har spurt før, men så er det meg, da, så... Ok. Altså, jeg skal gi tilbake korset til deg, Brun. Du skal ikke gi tilbake korset, du skal sette tilbake korset. Ja, ja, greit. Sharpness 3, det er ganske dårlig, er det ikke det? Jeg fikk smite 3, så det... 5 er det beste. 5 er det beste, ja. Men kan jeg få det, da? Er det liksom... Ja, du kan bygge det opp. Jo, det vet jeg jo, men jeg håper liksom litt på at... Hva slags level er du i? 57. Ja, da skal du få 5. Da er det craft, nei, enchantment table som suger, kanskje. Det kan kanskje være det, for jeg tror du må ha rundt, sånn. Ja. Ikke opp. Jeg tror ikke de har level 30 her. Ja, er det ikke maksa? Nei, det kan være at det ikke er det, altså. Hvis det høyeste er... Da hadde du ikke sett level 3 på... Nei, jeg tror kanskje ikke det. Live, love, laugh. Ja. Det er veldig koselig hjemme her. Ja, det er koselig. Jeg har hørt at kattekryp skal flytte inn her, var jeg. Oi. Skal han det her? Ok. Ja, ja, men det er katterom. Koselig det. Altså, jeg... Hva er vi venter på? Nei, altså, jeg har lyst til å egentlig enchante, men så er jeg litt sånn... Jeg bare prøver å enchante bua mi, eller bue. Ja, lykke til. Jo, men jeg skal ta grindstone igjen. Jeg har lyst til å se om jeg kan få noe annet. Får jeg bare en breaking? Ja, det fikk jeg også. Der, ja! En breaking 3. Power 3, flame, punch 1. Jeg hadde egentlig lyst på litt bedre enn det, men... Det er ganske greit, altså. Jo, men jeg har lyst på evig skudd. Infinity, liksom? Ja, for jeg har en med power 4 og unbreaking. Ok. Jeg kunne kanskje ha fikset en Infinity-bok fra villageren hjemme. Ja. Det kunne jo vært en mulighet. Ja, det kunne det. Skal vi se her. Fire aspect, hva er det her for noe drit? Hallo. Mobber dere gearet vårt? Nei, det er veldig fint. Live, love, laugh, vet du. Ja, det er fint her. Ja. Det er veldig koselig. Ok, nå er vi Diamond Boy. Hæ, har du Netherite? Ja. Å, dæven. Shit, du er den hardeste av oss alle. Fy fader. Ja. Klokkis, har du bue? Ikke oppmuntret. Har du bedre enn det? Bedre? Den er power 4. Shit. Vent da, flame, power, 3, punch, 1. Jeg aner ikke. Kan jeg det? Nei, jeg vet ikke. Nei, men ok. Ja. Her er planen min. Okay. Nå er jeg spent. Vi drar til The Nether. Og så samler vi 3 Wither Skulls. Oh my god, kødder du skal... Ok. Og så putter vi 2 av dem oppå Soul Sand. Og så putter vi 1 av dem på en piston.
Sånn at når Dennis går over en tripwire, så dyttes den siste hodeskallen på plass. Da dreper vi han da, basically da. Så Wither spawner. Her i byen. Oppå Dennis. Denne byen. Ja, ok. Og når Dennis dør, så sier du prank? Nei, dør han av det? Det er ganske død. Ja. Jeg har aldri tatt Wither, så jeg vet ikke. Vi hører det. Er så farlig? Han er ganske farlig. Hvis han har mye regen, altså gulleper og sånne ting, så kan det gå fint, men jeg tror han ble bare forberedt på det. Altså, har du en like bra greie, bare litt mindre dødelig? Ok, det var hovedsakelig planen min. Vi har en Wither Skull, så vi trenger bare to til i så fall. Men... Jeg kunne egentlig tenkt meg å dra til Nether, da. Ja. Vi har vært i to bastions. Vår portal er ganske grei. Den er veldig trygg. Har du funnet bastions? Har dere funnet sånn netherite upgrade der? Ja, så vi har liksom det vi trenger. Vi trenger bare litt mer netherite. Jeg har masse netherite. Hva hvis har vi... du? Ja. Hvor mye er det kan da? Kan jeg få to scraps? Jeg må jobbe Hæ? For å få, nei, men så han bare spør å få. Okay. Har du to til overs? Altså, jeg har stjålet alt jeg eier og har, men til Klokkis, da kan du bare gi. Å, fantastisk, takk. Jeg har aldri hatt på meg Netherite før. Hva faen har det skjedd? Gi tilbake korset, hva mener du? Det korset som du har tatt? Ja. Rob? Ja? Hva om vi lager det samme bare med Iron Golem? Eller er den snill når den spawner? Den er snill. Men hvis de gjelder pandaen... Det er sikkert, da. Hvis de gjelder pandaen... Pandaen? Jeg satt og tenkte at vi... Altså, jeg kan jo bygge inne pandaen i et fengsel. Jeg har allerede dyre fengsel. Men jeg føler liksom... Det er liksom det samme som han gjorde med meg. Der korset ditt er. Men vent da. Hvis vi finner ut hvor han... Logget av sist. Det må være huset trygt, tror jeg da. Har han masse... Logget han med masse å bygge med? For hvis han ikke har masse å bygge med, så kunne vi jo liksom... Fengsle han på en øy eller noe med lava. Og gitt han en pøssel. Vi må passe på at vi ikke dreper han da. Jeg er jo veldig glad i Dennis. Ja, det er jeg enig i. Vi hadde en fantastisk tur i går. Ja, det hørtes ikke sånn ut på det du planla. Nei, jeg visste kanskje ikke helt hvor farlig Wither var. Ja, jeg vet ikke. Men, før du bruker Netherite upgrade, det går an å duplicate den. Ja, jeg har duplicate den allerede. Du har det? Ok, nice, Wither. Jeg har to. Ok, nice. Men jeg vet ikke hvordan jeg gjør det. Altså, jeg har aldri gjort dette før. Hva da? Dette er min første gang. Du får en recipe inn i denne boken din når du crafter. Men altså, jeg burde vel enchante den med de beste tingene før jeg... Nei da, du kan enchante etterpå. Ja, men det koster mye mer, gjør det ikke det? Åja, gjør det det? Det var noen som sa det i går, i hvert fall. Ja, det kan stemme, det. Jeg er litt usikker på. Hei, Sune! Jeg fikk en sånn Aina seerne mine. Er Dennis her? Eller er det fake Dennis? Jeg tror jeg skal bare prøve opp. Hva har du på din, Sindre? Fordi vi har ikke planlagt noe som helst, egentlig. Jeg har Protection 4. Skal du og Bruce spille Truck Simulator snart? Det var veldig gøy å se på. Kanskje? Og så har jeg hørt at man må ha Mending. Og en eller annen Blast Protection. Ja, det er jeg med på. Jeg har lyst til å fortsette, men altså, er du sikker på at du har level 3 enchanter her? Det her, ja. Det er max enchant, er det ikke det? Hvorfor får jeg Fire Aspect 2 da, liksom? Det er bare uheldig. Er den dårlig? Jeg tror ikke det er... Står det level 30 på den nederste? Jeg fikk Feather Falling 4 på den. Level 30? Ja, du står 30, ja. Ja, da er det max. Åja, ok. Og det er Fire Aspect 2? Da er du sykt sånn løkke, ass. Er jeg det? Ja. Jeg har egentlig litt lyst til å... Jeg har jo masse diamanter, jeg har litt lyst til å liksom prøve å... skaffe noe fire protection også. Jeg har ikke noe fire protection. Ja. For det er greit å ha fire protection gear når det kommer til Nether, for å si det sånn. Ja. Jeg har fire protection på potion. Du har det, ja? Har du det? Oh. Jeg kan lage flere, ja. Ok, nice. Oh, hvis vi skal til Nether, så vil jeg gjerne ha det. Ja, men jeg er ikke så god. Jeg er jo litt noob. Hvordan lager man... For jeg har awkward potion. Og så har jeg magma cream.
Hvis det er noe. Nei, jeg må kanskje ha blazing rods ennå. Nei, jeg har det også. Jeg har blaze powder. Har du så, sånn der... sweeping? Hva er det for noe drit? Dette er rigga. Aslak, har du sånn der potion brewer? Der ja. Her ja. Jeg er ikke et knockback. Det er jo sykt. Har dere sett hvor revva en chance jeg får, eller? Jeg gir opp, jeg. Kan du trøste meg på grindstone, Rob? Kan du fikse det nå? Gratis. Funker det nå? Ja. Den chesten min har Unbreaking 3 og Protection 2. Det er litt sånn. Jeg lurer på om jeg skal ta og lage meg liksom litt mer gear. Ja. Brunst, jeg tar deg til korset. Ja, jeg vil gjerne se deg frakte deg tilbake og sette deg på plass. Ja. Ikke langt, altså. Nei. Det er godt å slepe det så langt. Chat, gjør jeg noe feil? Det er hengt på korsvegg, eller? Win, Vareide, Elrob, Endrino... Jeg er i hvert fall i livet, da, kontra Joni Boy. Halvparten av de som pranket meg er død. Det håper jeg den tar som et, en trussel. Sharpness 1. Det var det jeg fikk, ja. Skal vi se. Rob, ville du ha... Du vil ha Fire Protection Potion. Der fikk jeg... Var det så å forstå? Det vil jeg gjerne ha. Nå fikk jeg Sharpness 4 på sverdet mitt, også. Nice. Da begynner jeg å hjelpe. Jeg må plante litt sånne vorti. Kan du plante Nether Wart for meg? Skal jeg få... har du Nether Wart? Ja, her. Hvor skal jeg plante da, nede? Sånn. Ja, til på de som er på hver side av potion-rommet. Jeg glemte å plante nye. Og her, da? Er ikke dette bra rom? Jo da, det er veldig fint, veldig fint rom. Jeg skal også til, jeg har lyst til å dra den nether egentlig, for jeg trenger litt soul sand og sånne ting. Ok. Ja. La oss ta en tur. Olaf sier like denne streamen hvis du vil at Rob skal være 24 timer i en eske. Vet du hva det? Greit, men vet du hva, det kommer en ganske saftig video på Bleep om ikke lenge. Hva er det man gjør for å forlenge dem? To videoer faktisk, gleder jeg. Hva da? Er det redstone? Jeg kan gi deg... Kan du bruke den her? Nei. Jeg kan trøste deg på den. Vent, vet du hva? Jeg har faktisk... jeg har en sånn der brewing potion chart her oppe. Ja, ok. Skal vi se... Chatten min sier at det er redstone. Ja, det er redstone da. Da får du mundane potion. Ok. Så da varer den lenger. Og så med sånn splashe... Ja, da må du ha gunpowder. Mm. Men da går jeg faktisk og... jeg har litt lyst til å gå og plante noen trær bare, så, og skaffe meg litt epler. For jeg har ganske mye gull, men jeg mangler epler. Ok. Ja. Da ses vi snart. Yes, be right back. Gamle mann. Vi ses snart, du. Hvorfor? Ok, hva er speksa dine på PC-en din? Jeg husker bare jeg har 390 Ti. Var det kjekt å være på kompani på Bømoen? Jeg bor der på Voss. Voss var dritfint, regnet mye. Og det var kjekt å være der. Det var også veldig, veldig vondt og dritt. Men det er det kompani skal være da. Vi spør om du har lyst til å sove, for jeg liker ikke natta. Hva gjorde Dennis? Spol tilbake i starten av streamen, så får du høre. Da får du se alt sammen. Hva er det jeg sa jeg skulle skaffe? Jeg skulle skaffe... gullfisk. Vet du hva? Jeg burde egentlig skaffe litt liv også. Gull var det jeg skulle ha. 1, 2, 3... Men vet du hva? Jeg tar og henter etterpå. Jeg skal nemlig... ta med litt bein og trær. Jeg får bare hogge trær da. Ja. For jeg har lyst på epler, sånn at vi kan skaffe gulleepler, og så drar vi til Nether.
Bro, jeg stjal faktisk Netherwarts, ikke med vilje nå. Det var jo... Maria Ila, jeg svarte deg sta. Kanskje vi spiller Truck Simulator hvis folk synes det var gøy. Men er du sikker på at det er ekte Dennis? Jeg tror ikke Dennis er her, for da hadde han spilt, tror jeg. Jeg tror Dennis hadde spilt. Jeg tror det er fake Dennis, altså. Jeg har jo en hemmelig base også, hvor jeg har en chant table, så jeg lurer på om jeg skal vente til det. Ok, her har vi noen, og den der vi vil beholde, for den hadde en liten fin en. Men her har vi. Vi tar de her, vi får god gammeldags eple, og jeg har tatt med sånn, skjønner du. Det var noen av dere som tipset meg om der, takk for det. Men ikke noe eple. Fikk jeg ingenting? Jo da, jeg fikk oak sapling, det er greit. Det er veldig greit. Sånn, og sånn. Ikke en eple. Stella sier I love you. Ok, nå gjør vi oss bare klar til å... Vet du hva? Er vi sikre på at det dropper når jeg bruker sånn? Vi vet ikke hva siden er. Nå må jeg bare se om det dropper noe. Jo da, det dropper. Det er bare lav dropp. Er det så vanskelig å få tak i eplechat? Er det noen som har bedre deal med eple? Rob, husker du kongen merch? Jeg har den fortsatt! Har du det? Dude! Legend! Nå har vi fått nytt 100k merch, by the way. Vent til livet skal gå bort. Jo, men det dropper. Det er samme drop chance, tror jeg. Der ser du. Der fikk vi eple. Det er bare dritlav drop chance. Drop chance, ja. Ok, så da må vi faktisk ta et par av de. Det er litt sånn. Det er litt kjipt, men sånn er det. Nei, slutt, Siri. Siri er så... Den er redd på oss. Eple. Let's go. Okay. Hvis du trykker på alt og F4. Nice, bro. 1999 ringte, jeg har lyst på vitsen sin tilbake. Villageren til Dennis selger epler, gjør han det? Fordi du kan få villager som selger epler, selvfølgelig. Da må vi se, vet du hva? Hvis de andre logger, da tar vi seriøst og drar til det hemmelige stedet vårt. Og så rigger vi i stand. Vi skal bygge litt mur og sånt der også. Vi har fått 2 epler. Ja da, det kommer seg. Det er ikke så mange epler vi skal ha, men det er greit å bare ha noen.
sett. Skal vi se, Broder Brun, Aslak og Sindre. Holder opp, skal du drepe Dennis? Jeg skal ikke drepe Dennis. Vi er glad i Dennis, men vi må ta igjen på en eller annen måte. For det er Halo, ja. Hashtag morgenbrød. Altså, morgenbrød er ikke en hashtag, det er det ikke. Sånn. Det er hyggelig, ass. Der kom det eple, der kom det eple. Nice. Fire. Jeg tenker at vi bare... Skal vi ta de fire eplene? Da har vi 7 epler. Det er ikke dritmye. Men med litt suppe så kommer vi ganske langt, altså. Selv i Nether. Få tilbake Johnny Boy. Johnny Boy er dessverre i... Jeg skulle ønske jeg kunne si himmelen, men dere vet hvor han er. Og han kommer aldri tilbake i den verden her, dessverre. Det er det som er ultra hardcore. Fortune hjelper på Diamond Hoe. Det er ikke dumt. Det er ikke dumt. Men ok, da kan jeg jo gå og lage en ny Diamond Hoe, og så prøve å få... Det kan jeg gjøre. Det kan jeg gjøre. Fy fader. Kan vi se varslingene dine på Fortnite? Hvorfor skal du se varslingene mine? Er du fra Polen? Nei, ass, jeg er fra Norge. Men det hadde vært rått å kunne polsk. Karma! Vet du hva? Bare sånn, dere i chat, kan dere bare en gang iblant bare rop karma i chat, ok? Bare sånn at hver gang vi ser noe som er Johnny Boys sitt, sånn som nå. Når vi ser Johnny Boys sitt hus, karma! For det er karma. Kan du kinesisk? Jeg kan litt. Nok til å snakke litt. Sånn. Inn med deg. Netherwart, vet du hva? Jeg tar bare de 12. Jeg planta jo foran. Det er litt fair at jeg får noe. Jeg tror ikke vi trenger mer enn én. Det er så støt. Jeg hater å bo i det huset her nå, ass. Sånn. Der, da har vi 7. Legger inn gull igjen. Og så har jeg lyst til å faktisk... Det hadde vært digg om vi kunne... Fire. Det hadde vært digg om vi kunne skaffe noe fire protection, altså. Jeg vet at det er digg og når vi skal til neder og sånn, og vi har fire protection potion. Jeg bare er litt sånn, faen, jeg har lyst på å ha noe støde nå. Vi legger inn den. Den her legger vi inn, og så tar vi med den. Crafting table trenger vi ikke. Hvordan gikk det med innstilling? Jo, ok, det var noen som spurte, er ikke søndag liksom en sånn dødsrik dag? Jo, egentlig.
Skal vi være helt ærlige, vi spilte noe på Bleep, og vi hadde med ganske mange YouTubere. Så det kan være litt av grunnen til at det ikke var så mange på Dødsrike i går. Vi var rett og slett hjemme klokka 9:30, jeg og Brun, så vi holdt på lenge. Christian Heggli, 50 kroner beste veien, og for epler er Oak Tree og Farmer Village. Er det sant? Vi skal prøve nå å få det der, og så skal jeg... Vent, kan vi sove, tror du? Men 1050 spenn, bro! Kan, er det liksom sticker og tekst nå? Det er nice, jeg visste ikke det. Jeg døde på hardcore, sier Alexander. Da er det bare å starte på nytt. Olof kommer tilbake etter en spiss. Den er grei. Ha startet en ultra hardcore selv, og se på deg og få tips mens jeg spiller. It's Simon Elias. Det er utrolig kult. Jeg er ikke pro ultra hardcore spiller, men jeg er Dennis. Altså jeg er Dennis. Jeg og Victor har sikkert 200-300 timer i ultra hardcore. To av tre. Aslak, er det deg som er... Klokkes? Hva skjer hvis det er to personer igjen? Blir det en final battle? Altså, hvis det bare er, hvis det er bare meg og en annen igjen, så kommer jeg til å drepe han. Det kan jeg si med en gang. Da bare tar jeg slakteren, altså. Dennis er den beste Minecraft uansett. For han lagde Minecraft-traileren, det er akkurat det jeg er faktisk enig i, ass. Det er liksom det mest legendary noen har gjort i Norge, i forhold til Minecraft. La meg lage 1, 2, 3, 4. Og så har vi noen bruns opp her. Sånn. Har jeg bare 14 røde igjen? Det må vi gjøre noe med. Sånn. Da har vi det vi trenger. Ja, vent da, har jeg ikke en til? Jo, der. Sånn, jeg ville bare... Vet du hva, jeg tar faktisk med... Fire. Det er digg å ikke bruke gulleepler hvis man kan unngå det. Gulleepler er liksom... Det er litt dyrt, ass. Det er litt dyrt med gulleepler. Der, nå tror jeg faktisk at vi... Jeg trenger jo ikke klokke da, når vi er i Nether. Loco er tilbake fra DAS. Takk for infoen, bro. Det trengte vi. Ja, altså, stjel panna. Altså, helt ærlig. Vi kunne fengsle pannaen. Det er liksom en god andreplass. Det kommer jeg til å gjøre hvis vi ikke kommer på noe bedre. Noe må gjøres i hvert fall. Har du gjort noe med Dennis ennå? Nei, vi har ikke gjort noe med Dennis. Vi driver fortsatt å jobbe med det, ass. Heng, pandan! Chill, bro! Hallo, hallo. Hallo, hallo. Jeg er tilbake. Jeg har hørt... Jeg har egentlig gjort meg klar til... Nå enchanter jeg nettopp en diamond hoe, ass. Oi. Med hva da? Jeg fikk efficiency 4 og unbreaking 3. Nei, Da går det bra om dagen, ja. Ja, jeg har 7 golden apples, og så har jeg 4 suppe. Og hvis jeg da får litt, hvis jeg da får litt sånn, fire resistance potions, så er jeg klar for å dra til Nether. Klar ja, for å liksom... Ja, jeg har til deg. Har du det? Ja. Jeg har litt lyst til å enchante chesten på nytt, jeg. Jeg tror jeg prøver å gjøre det, for den har protection 2. Det er liksom ganske dårlig. Ja, jeg synes enchanting er litt sånn tricky, altså. Der fikk jeg protection 4. Nå har jeg har protection 4 sko, og Depth Strider 3, og så har jeg noen andre sko med Feather Falling 2. Ja, Feather Falling er jo egentlig biss, fordi da ja. Dør du ikke når du faller ned. Ja, ikke sant? Eller i hvert fall, da må du falle veldig, veldig, veldig høyt før du dør. Men hvis jeg nå får en bok med Feather Falling 2 på, ja.
Kan jeg da slå dem sammen for å få Featherfalling 3? Ja, det kan du. Det du også kan gjøre er at du kan slå sammen de to skoene, så kan det være at du får... jeg vet ikke om Depth Strider og Featherfallen går sammen, det. Åja. Det er men, ikke sikkert, men okay. Kanskje. Du, ja, kan også, kanskje du kan også legge Featherfalling 2 bok på Featherfalling 2 sko, og så får du Featherfalling 3. Altså, det skjønte jeg ikke. En gang til. Altså, hvis du har sko og bok, så kan du slå det sammen nå, for å få et nivå høyere, da. Hvilken... Nei, si for eksempel at du har Efficiency 1, da. Pickaxe, og så har du Efficiency 1 bok, så kan du legge boka på, så får du Efficiency 2. Ja, ikke sant? Så hvis jeg nå får Featherfalling 2 på en ny bok, ja, så kan jeg gjøre den om til en... så blir den Featherfalling 3, ikke sant? Ja. Korrekt. Hei, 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 Fortnite! Men burde jeg gjøre det før jeg chatte med hverandre? Det er Aslaka KH. Hva sa du nå? Eller har ikke det noe å si? At? Altså, la oss si at jeg slår sammen de bootsa mine nå. Ja. Betyr ja. Det da... Det står på høyre side hva du får. Ja, men må jeg få Featherfalling 3 før jeg gjør det? Må ikke. Du kan legge... Altså, du kan legge... Hvis du da tar boka di... Ja. På skoet etterpå da, så vil du få Featherfalling 3. Ok. Men det er noen enchant som ikke går sammen. For eksempel Fire Resistance og Protection går ikke sammen. Ja, ok. Skjønner. Så det er litt sånn der... det å ha den potion-greia er litt nice. Rett og slett fordi de creeps... Har du vært i sånn der piglet-mansion, hva da på å si? Ja. De der gulløks-folka, de kan treshotte deg, selv om du har fullt enchanted gear, liksom. Ok. Eller de, i hvert fall, de slår drithardt. Jeg tar med den, sånn at du slipper å ha den i basen. Hadde du crafting table? Jeg legger det nå. Legger du? Nei, jeg kan ikke gjøre noe. Det, vet du hva? Det kan være replay-modden. Du har bare restart Minecraft. Åja, det gikk fort. Bigfoot-greie aldri som heter what? Pew Pew, er du Johnny Boy hater? Vet du hva? Ja, Selit. Han er en jævel. Han er lettest da. He's a fun man, but he gotta die. Jeg er tilbake fra Doen. Sånn. Er det bedre? Startet du liksom helt ja. Nytt? Altså... Altså, ble du også, var det noe pluss med serveren? Nei, jeg tror ikke det. Jeg var fin. Ok. Nei, men det er noe, det er, jeg har merket at når jeg har gått inn på replay mode, og prøver å ta screenshot, og så kan jeg bli som bug, så jeg ikke kan gjøre noe. Ok. Så jeg vet ikke hvorfor, men jeg skal si for at det er synd. Jeg er klar. Det er nesten umulig å få Featherfalling 2 på en bok, da. Jeg visste ikke at det skulle være så vanskelig. Jo, men vet du hva? Det du heller burde gjøre, ja. Vet du hvordan du bruker villagers? Nei, jeg skjønner ikke helt. Det skal jeg vise deg, fordi det er bedre måte å skaffe alt du trenger på. Ok. Du må rett og slett skaffe deg treller. Som okay. Selger sånn ting til deg. Altså, sånn som Freddy spils og sånn? Ja, bare at dette er NPCs da, ikke... Men Freddy er også en bra trell. Selv om han er litt sånn trellsløtt. Ok. Hadde du... Har du forresten en stack med stein eller noe? For min kiste med stein var blokka. Bare for at jeg kan forsvare meg med det. Ja, sånn ja. Ja, det går bra. Hvordan det? Thank you. Og så var det fire protection, og så er jeg egentlig klar for å dra, ja. Så hvor er Broder Bruna? Vi skal ha med Broder Bruna, eller? Ja, her. Den er fin. Splash Potion of Fire Resistance, som varer 8 minutter. Den er bra. Mm-hmm. Den burde vi bruke hvis vi havner i lava eventuelt, da. Eller, ja. Ja. Det er Fire Immune, er det ikke det? Jeg tror det er det. Ja, nice. Jeg går og ser til broder, så vi gjør oss klart å gå til Nether, eller? Ja, da ser jeg det. Ok. Da må vi bare finne broder, da. Okay. Da lurer jeg på om jeg lager meg en Netherite, ja.
Hva fader er det som foregår her? Har broderen satt opp en barbecue rett ved siden av kirkegården? Det der er ikke greit, ass. Jesus Christ. Han driver og steker kjøtt ved siden av gravsteinene. Hvor er... Der er broder. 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 Ja. Kom så. Hva skjer? Nei, vi skal til Nether. Vi skal til Nether, da. Ja. Ja, jeg bare tar med noen piler. Har du enchantet alt utstyret ditt? Ja, men ikke veldig bra. Ja, men jeg overlever. Jeg har fått en splash potion of fire resistance av Klokis, så... Ja, jeg må bare fikse meg en gullhjelm. Åja, fader! Det, ja, det går jeg og fikser, ja. BRB. Det hadde vært krise. 50 spenn fra Christian Heggli, tusen takk. Og han sier, hvis du ødelegger livs med Fortune Hoe, så er det større sjanse for epler. Er det noe bedre, egentlig? Hvis vi ser på total armor, så er det jo liksom samme, da. Det var akkurat det jeg prøvde å få. Men jeg fikk efficiency unbreaking, og så får jeg heller bare skaffe Fortune fra Villagers, eller et eller annet sånt. Jeg burde også skaffe mending, da. Det er litt det. Hvem er død? Det er Lampefar, det er Sindre, det er Krokryggen, og det er Joni Boy, og Sander, eller Randulle. Så fem stykker død. Det er dritvanskelig med Ultra Hardcore, plutselig så dør man, ass. Men nå skal vi til Nedro, jeg er litt redd. Men tror det går bra. Skal vi se her. Protection. Jeg tar en gullhjelm. 1, 2, 3, 4, 5. Oi. Åh, vet du hva? Den haloen der, den legger jeg der. Man ser nesten ikke den haloen på. Sånn. Sett. Vi har lyst til å sove. Er Joni Boy død? Joni Boy er død, dessverre. Han er på et verre sted. På grunn av karma. Han var der nede. Kanskje vi møter han i Nether, hvem vet. Hvordan døde Joni Boy? Theo, vi reagerte på det tidligere i streamen, så du kan bare se tidligere i streamen hvis du vil. Den nyeste døde Samuel er Joni Boy. Forresten, folkens, hvis dere digger dødsriket, husk å legge en like på alle som streamer og sånn. Gå på, vet du hva, skal vi ta en like-ride på Brun? Fordi da kommer Brun til å bli dritglad. Det er 18 som ser på Brun nå, han fortjener flere. Klarer vi det, ja? Brun fortjener flere, for han har vært med på den kanalen her så lenge nå. Kommer tilbake. Alle sammen, gå inn og spam Nethertime. Nethertime, ok? Dette er Brun. Gå inn, spam Nethertime. Og så trykk på like. Trykk på like. La meg se dere. Jeg skal trekke det ned her, så vi kan se her nå hvor mange som faktisk gjør det. The Adris Show, sier Nethertime. Nethertime, eller så husk å like. Det er 29 likes nå. Hva sier han da? Halla, Lako, eller Loko. Halla, Leo. Halla, Theo. Nå regner jeg med at dere er innom fra Rob. Han skjønte det. Nei, Rob the Frisør. Er det noen som tar den reffen? It's Nethertime. Nå er det 54 som ser på. Dæven, dritbra jobba, folkens. Vi må ride litt. Og så kan vi ride de andre litt senere. Skal vi se her. Trekker dere opp igjen her, så jeg ser dere. Og så inn. Vi vet at det er Klokis som ikke sover. Vi vet. Nei, dripper jeg på, folkens. To av tre. Kan du si gratulerer med dagen til meg, sier Leo. Grattis med dagen, bro. Like på Brun. Herlig, herlig. Jeg vet hva, jeg skal ha Brun her, så jeg kan se. 80 watching, nice. Nice. Vet du, nå snakker vi. Brun fortjener flere enn 18. Ok, så holder han litt med selskap, dere. Følger du med på kompani? Jeg gjør det nå. Det tok litt tid før jeg så på det. Jeg skal legge ut en react. Og så har jeg en annen video hvor jeg skal...
Jeg tenkte jeg skulle svare på jodelspørsmål, fordi fy fader, altså, der blir vi shredda. Så... Men jeg synes det er lett, jeg synes det er lett i seg når folk hater litt på oss. En halo, det er en glorie. Du vet, sånn som er over hodet, sånn sirkel over hodet. Ok, klok. Vet du hva, klokis? Den er grei. Hva sa den ene tørrfisken til den andre? Nei, jeg vet ikke, ass. Klokis? Den har så mye bra greier. Ja, hallo? Sliter du med å sove? Nei, jeg får ikke opp at folk sover. Åja. Jeg gikk jo nettopp og la meg. Åja. Ja, men det går bra. Ja, men nå kan ikke... Åja, jeg kan legge meg her. Åja, okay. Nå så jeg det i chatten, ja. Så det ikke for noe. Det er nice! Ok, bra. Thank you, sir. Da har jeg fått en gullhjelm med Protection 4 og Unbreaking. Du har noe gull på deg, eller? Når du går inn? Ja, jeg tenker å ha en gullhjelm. Den har Fire Protection, så det er fortsatt ikke så nyttig nå som jeg har den på Ocean. Ja, men det, ja, ja, det er sant det. Det er bedre å protect... ja. Er ikke du i kompani Lauritsen, sier Ronaldo? Jo, ass! Er det? Jeg tar forresten... Vi tar gi... Vil jeg spare... Jeg bare ser for meg at Diamond Pickaxe er den beste bruken av Diamonds. Men... Hvis, vet du hva, Aslak? Hvis vi tar igjen på det, Dennis, så skal jeg gi deg nok diamonds som du trenger. Hva er det du... Hvor mange diamonds trenger du? Ja, det er greit. Nei, jeg tenkte bare... For jeg har en god diamond pickaxe, men den har Fortune 3, så jeg har liksom ikke lyst til å bruke den opp på... Wow, du må skaffe deg mending, vet du. Ja, ja, men hvorfor får jeg tak i mending? Jeg vet at han Sindre, Sindre, ja. Han har mending villager, så du kan kjøpe en bok, men det koster emeralder og lærebok for å kjøpe. Ok. Ja, ah, Rodal, du kommer akkurat tidsnok til Nether Time. Sounds great. Forresten så er Dennis ute av ordfører, som ordførerkandidat, for han er prankster. Jeg visste ikke okay. at det var snakk om å bli ordfører. Nei, men det var vel snakk... Altså, folk snakket liksom om at jeg skulle bli ordfører og alt det der, så tenkte jeg at nei, jeg kan ikke bare bli det. Veldig mange som snakket om det, hva... Dennis. Hva har skjedd? Jeg har ikke hørt noe om det. Jeg tenker jo at du ikke skal bli det. La oss... Hørte noe rykte med at du var en tyrann, jeg, så... Nei, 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 men vet du hva? Vi trenger ikke å ta noe... vi trenger ikke å tenke... Altså, vi tenker på deg. Hva har Dennis gjort? Han har hijacket basen min og lagt claimable blocks rundt alle kistene mine, så jeg kommer ikke til kistene. Oh my god. Oh my god. Så noe må skje. Vi må ta igjen, som tyranner. Mm. Men Krokus, kunne du tenke deg å være ordfører? Jeg? Ja. Åja. Ja, jeg vet ikke helt hva det ville innebåret. Jeg kan nok ikke nok om... Nei, altså det er jo sånn... Før ord. Det er jo mulig at det kom... Altså det er litt sånn at hvis du gjør en dårlig jobb som ordfører, så må du kanskje halshugges. Bøte med livet. Ja. Det synes jeg høres ut som en god plan, en god deal. Med tyngde på kanskje, da. Stor vekt på kanskje. Okay. Jeg tenker at vi burde jo ha et valg, da. Ja, det er jeg enig i. Sånn at det blir mulig for alle. Det var fin krone. Takk. Jeg har nettopp fått en sånn glorie som jeg skal... Oi. Ja. Ja, da. Har du blitt engel? Jeg tror jeg vet om noen som kanskje har lyst på en liten glorie, men... Nei, du får den ikke, Blunn. Ah, fy fader. Det var lite bro av deg, altså. Eller lite broder, som vi sier. RVRZ sier halssuging er det verste som finnes. Det var ikke det vi snakket om, faktisk. Kan du please si hei, Carl Peter? Carl Peter, velkommen til stream. Jeg håper du koser deg. Hvor er portalen din da? Ja, hvor er portalen? Nede. Nede. In the basement. In the basement. Og den her? Ok, er det noen som mangler fire protection potions eller noe annet? Jeg tror... Brun, har du? Gull hjelm. Nei. Ja, Brun mangler. Ok, jeg har med til deg, Brun.
Kan jeg legge grindstone min her imens? Bare sånn, jeg legger den i hjørnet her. Skal du grind i hjørnet? Ok, så nei, dette her er jo da ved nødstilfelle. Takk. Bare se på chestplaten min før vi går inn. Ja, du har fått veldig fin netherite chestplate. Altså, diamond ser mye finere ut. Ja, det gjør faktisk det. Har du noe gull på deg? Det burde du ha. Sånn, veldig bra. Nice. Ok, skal vi gå inn? Da er vi klar. Jeg skal bare legge inn to ting, og så må jeg hente litt blocks. Blocks, ja. Sånt. Anders, de arbeidsbenkene kan ikke hogges fordi det er claim på de. Så hvis jeg hogger de, så bare popper de tilbake. Linnea sier om G allerede på liven din. Velkommen. Jeg håper du koser deg i stream i hvert fall. Var det hardt å være med på kompani, Lausen? Heier på deg, by the way. Olav, vet du hva? Jeg har vært i militæret. Kompani var møktungt. Det var faktisk drittungt. Og man får liksom ikke opplevd det helt som seer. Det er bare skikkelig dritt. Men så er det gøy da. Det er gøy også. Dæven. Ikke... Er det trygt? Så, vi har laget noen... Vi har noen veier. Men vi kan jo på en måte ikke noe om... Altså, jeg trenger... Er det Witherskulls? Vi trenger Witherskulls, vi trenger... Vi har en Witherskull. Vi kan gå veien som tar oss til... Fortress, da. Der er nesten døde. Det går fint, Rodal. Nå er du med Rodal, men... Vi må være litt sånn... Det går bra. Vi følger han som har spilt minst Minecraft, så det her går helt fint. Oi. Det var feil vei. Oi, dæven. Det er et godt tegn. Det går bra. Jeg lever fortsatt, jeg. Har dere featherfalling på skoene? Ja, det er sjukt. Nei. Ja, det har ikke jeg. Jeg har bare featherfalling 2. Ja, men det er drivbra da. Det hjelper mye. Strider. Oi. Wow. Det var litt episk. Jeg trodde det var hull der først. Det var litt episk her, chat. Hva heter kanalen til Broder Bruun i Dødsrike? Brunstar. Brun Star. Ok, la oss... Det er her vi skal drepe litt Witherskulls, eller skal vi litt Witherskulls. Det hadde vært digg å skaffe nedover da. Men nå har jeg. Jeg trenger Blaze også, egentlig. Er det Blaze Rod? Er det... Ja, det er masse her, altså. Nice. Det er et kjempe... Har dere looting på sverdet? Men jeg husker ikke hvordan veien... Rodan har det. Har du looting, Rodan? Bare oppover. Jeg har looting 2. Kanskje du kan slå litt Blaze for meg, sånn at vi... Sånn at jeg får litt Blaze Rods, eller? Jeg kan prøve, men jeg tør ikke å gå så veldig nærme pleier egentlig å skyte deg med pil og bue. Åja. We're in. Gassed in her liten. Der er de Wither-folka. Yes. De er jo litt skumle å bli slått av, egentlig. Ja, magma. Cream. Har den. Nice, det var god. Der er en with, der er en with, Blaze. Å, herregud. Ja, der er Blaze, da, men de... Vi må være veldig forsiktige med å ikke skyte hverandre, ass. Det er sånn som fort skjer. Ja. Oi. Kommer vi oss hit da? Vi må bygge oss over. Dette var dritsvært nede Fortress, herregud! Det er bra sted det her, eller? Ja, fy faen, det var dritsvært nede Fortress. Ikke bra sant? Jobba, gutta. Takk. Vi har bygget bare det. Det er en Blaze Rod. Oh, nice. Thank you, sir. Interfire. Jeg vil gjerne ha dritmange av de, er det... Det er døde en Wither andre oppi. Er det en sånn Blaze Rod... Der er det spawner. En spawner, en plass. Ja. Mm.
Vi kan komme oss ned dit da. Ja. Jeg tror vi kan hoppe her. Jeg føler meg, mye mer trygg når vi er flere. Ja, jeg er enig. Ja, dere gjør det. Har du tok fall damage? Ja, ja. Jeg tok litt fall damage, så det går bra. Hva er lyden her da? Ja, det er så mye sånn lyder av pumps. Ja. Åh! Ok. Åh, nei! Rob, you good? Naaah... Rob er good. Okay. Ah! Men det var dritskummelt! Åh, se der, ja. Ok, men vet du hva? De her... er det noen som har dere torches? Vi kunne jo faktisk... lage den farma der. Men funket torches? Oi! Hvordan funket torches? Oh, det vet jeg faktisk ikke. Funket torches? Jeg tror kanskje ikke det. Prøv da. Sett oppå. Jeg hadde bare to. Jeg har fire. Åja, sånn da. Nice. Hvor setter man dem? På alle sider? Jeg har jo dritmasse. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg driver og sier at dere skal... Da. Ok, vi prøver bare å rotere. Nei, det gjorde ikke det. Men ja, det skal være mulig å lage en sånn farm med det her, men jeg er ikke helt sikker på hvordan. Nå er det Wither Skulls overalt, da skal vi kanskje fått Rodal til å... Ja, Rodal, du må slå dem med sverdet. Ja. Er den her oppe? Kan ikke du bare offre livet ditt, Rodal, sånn at Rob kan få den hans på? Ser ut som en god plan. Får jeg lov til å spille Counter-Strike? Helt ærlig, spill Counter-Strike, sier jeg, ass. Jeg har spilt Counter-Strike siden jeg var 10, tror jeg. Det gikk fint. Jo, Rob, jeg ser denne videoen fra begynnelsen, men jeg håper du sier... Snyen! Når jeg kommer til hvor du er nå, den er grei. Da hører du nå, snyen. Hvor gammel var du da du startet med YouTube? Da var jeg... 25, tror jeg, eller 24. 25. 25 var jeg. Au. Så. Pikke. Det er jo ikke så lenge det var. Åh. De er feige, ass. De driver å stå på avstand. Til the end, da? Da var det langt det, altså. Jesus Christ. Altså, vi har nok Ender Pearls, tror jeg. Da skal vi ta dragen nå, mener du? hvor vanskelig er den? Den er ikke så vanskelig, egentlig. Nei, det er ikke så vanskelig. Det er Wither og dragen. Men vi burde ha mer... Wither er verre, synes jeg, men vi burde ha mer epler og... Vi burde ha litt mer healing. Mm. Og så kanskje samle gjengen, tenker jeg, for det er litt fint å gjøre det sammen, kanskje. Ja, det er sant. Ja. Se alle dø. Ja, og så burde man ha feather-falling. Eller, ja. Ja. Au! Jesus! Hæ? Du, der var det close, ass! Ja, jeg så det, fordi jeg... Du vet, jeg er dritlang ned her, ikke sant? Ja, jeg så... Det hadde vært så sjukt om du døde på en måte. Ja, men jeg hoppet, og så tok jeg skade, så jeg stoppet i lufta. Nei, jeg gikk opp igjen. Du har... Altså, ikke slå. Nei. Ah, hva faen, jeg holdt jo! Det er risky, ass. Det er litt skummelt, ass. Fikk
ikke magma cream, da. Hvor er det dere er, boys? Åh, fy fader. Boys? Der er den. Har dere stikker? Nei, jeg er her, Brun. Hvor er du? Hjelp! Går det bra? Oi, aldri la en broder... Vi trenger for Eye of Ender, og jeg har lyst på det for potions. Ja. Bare så mange som mulig trenger vi, egentlig. Okay. Det ligger på spawnen her nå. En, i hvert fall. Ok. Hvor da? Der. Opp på spawnen der. Nice. Her er det en Wither. Ok, kom her. Åh, hva fader? Ja. Nei, der mistet vi... Nei, det gjorde vi ikke. Det var bare ekspert. Jeg trodde den kullbiten var... Ja. Det er en Wither, eller det er en sånn Wither her også. Ok. Jeg går rundt litt. Hvor? Hvor stor er oddsen, liksom, for å få... Den er lav, den er lav. Okay. Det er sånn, om det er liksom 1% eller et eller annet sånt. Ja, ok, men med looting 2 da. Ja, da er det litt høyere, da er det litt høyere. Jeg har 8 blazer også nå, det er nice. Skulle jo gjerne visst hvordan jeg lagde den farmen, chat. Det er 9. Men det koster, ass. OSRS hadde jo concurrent play record i november. Oi, så ikke så verst det var fem morsangeren, Sod og OSRS Leagues. Ja. Synøve, Halla. Ok. Ja, vent. Også har det gått sånn rent fallmessig med... Har dere skaffa... Der er en Wither, oppå der. Nei, det er ikke noe på meg i dag. No Wither oppå der. Det er en som har astronauthjelm. Ja. Jeg skjønner ikke hva de fakkelene på denne her gjør. Nei, de gjør absolutt ingenting. Men vanligvis på andre spawners, så hindrer de meg å spawne. Å, Klokkis. Går det bra? Ja da. Bare kjører trærne. Jeg tror at jeg har kontroll. Er vi litt riske nå, eller går det greit? Vi er veldig riske. Det er ikke risky. Som dør her. Vi har ikke tenkt å dø. Altså, alt er mer riske enn kirka, for å si det sånn. Jeg likte når du... Rob bare savet Victor i mikrofonen, men ikke Chris. Jeg vet. Det er bare en joke, da. Hater ikke Chris. Eller? Nei, fader ass. Der er det en ny Wither her borte. Ja. Roda. Han på den broa her. Jeg kan lage sånn contraption som gjør at vi kommer seg gjennom. Ja. Det er så mye ekle lyd her. Faen. Jeg må sverre gå nå, for jeg skal se på kompani. Men da er du på en måte med meg. Nice shot, man. Den kan jo hoppe over. Får du fullført den her, Rodan? Den tåler bare ett slag til. Hvem? Åja, ja. Skeleton, jeg står rett ved den. Kom med.
Ok. Har du vært tilbake fra døde etter cupen som var så tidlig? Stemmer det, Arian? Hvordan gikk cupen? Vant du? Fjern claim-pluggen. Claim-pluggen er for at folk ikke skal stjæle fra hverandre, og ja, det gjør dem. Jeg har ikke tenkt å peke på noen, men Tony boy! Har noen dødd? Joni Boy er siste som har dødd, Henrik. Nå driver vi og samler litt blaze rods og litt sånne ting som vi trenger. Så. Nice, vi har fått 12 allerede. Nei, jeg farmer, mente jeg. Og de skal vi skaffe Wither Skull, så vi kan ta Wither hvis, hvis vi har lyst. Ja, men jeg vet ikke... Bruen skal prank meg om å sprenge. Jeg har jo egentlig ikke så mye å sprenge, da. Hva har det med noen ting å gjøre? Nei... Hallo Martin, som har sagt det 103 ganger. Da skal du få en hei fra meg. Ja da, nå blæste vi på oss med... I don't get any skulls. Det er en wither oppe der. Retning sør-vest. Nå kommer det vel en spawn her, tenker jeg snart. Ja, så mange. Jeg kan ta dem her. Åh, det kommer en her! Rodal, Ja. Nei, jeg skjøt en fader, sorry. Nei, det går bra. Åja. Like hvordan Dennis er bare bedre, så dere må være sur på han. Vi er ikke sur på at Dennis fordi han er bedre, vi er sur på Dennis fordi han bygger inn 200 diamanter. Hvordan døde Johnny Boy? Han døde som en pleb med karma. Emil mistet en tann i dag. Håper du får spenn. Kødder det. Har du noen golden apples? Jeg har 5. Åja, ok. Jeg har 5 og et halvt hjert igjen. Åja, ja, greit, jeg kommer. Åh! Oi! Men jeg har 0 til deg om du skal drive oss... Eller var det deg, Klokkis? Det var Klokkis, det var ikke meg. Ok. Hva gjorde jeg? Nei, det var Roda, da. Nei? Hæ? Jeg gjorde ingenting. Nei, fuck it, jeg bygger den her, altså. Vi holder på fallene her hele tiden. Jeg gjorde ingenting. Her, ta et gold. Ta to, da. Å, takk, takk, takk. Oh my god. Thank you. Nei. Nå har jeg 15 blazer, så det trenger jeg egentlig ikke mer av. Det er vel bare de widerskålser vi trenger nå. Nå er det widerskålser, ja. Jeg har... Jeg har overlevd sånn 150 dager i ultra hardcore før, men da var det faktisk Nemefortet som drepte meg, ass. Å gud, si det da. Ja, men jeg spilte som en plebo, det skal sies. Ass. 16 blaze rods, nice shit! Hvorfor hører jeg den? Jeg hører sånn skelly her. Jeg hører en Wither et eller annet sted, altså. Ja, der er en borte... Jeg kan gå og hente den. Er den under også? Hvor mye liv har du, Rodal? Nå har jeg... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7,5. Ok, jeg kommer med en Wither. Du har healing, ikke sant? Jeg har et golden apple igjen. Ja, ta den her, da. Tusen takk. Kommer det igjen. Hold dere bak veggen. Ja. Hvor bak hvilken vegg? Her? Bare her, her. Ja, det kan ikke jeg... Nei, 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 nei. Oh, ja. Hvorfor... Hæ? Hallo? Kom igjen, Rodal, du har den. Kom igjen. Hell. Nei. Og så traff den deg i tillegg. Fader, ass. Ja. jeg skylder bare slag. Ja, men det var jo feilaktig bygget den her. Den var bygget som en trapp. Sånn. Oi. Det var det vi så, Victor. Ja.
Oi, Victor! Oppå, til venstre. Ok, chat. Victor er på. Og Prebs er på. Nice. Mm. Oi, han bare hoppet ned den. Det var en liten suicide bomber, det der. Ja, han var lei. Ja. Der er den. Ta den, Rodal. Kom igjen! Vis den slingling. Ingen skøl. Ingen skøl. Oh. Ja, faen. Jeg fortsatt bare ett. Ja. Hvis ingen har stjelt det, da. Nei. Jeg vet ikke hvor det er. Jeg ligger i huset. In the house. In the middle of the street. Our house. Er den Wither her, da? Wither. Vet dere hvor broderen er? Jeg er her. Ok. Oi. You rang? Han har ingen lyd, what? Vi er nødt til å, ja, vi er nødt til å være, det er for langt unna, vet du. Men vi er nødt til å være litt, vi må passe på hverandre her, ass. Ja, vi må det. Where is Wither? Ja, der er det, der er en Wither rett frem der. I den der dirt-gra, ser du det? Han titter, han ser på oss. Der, ja. Nei, vent. Han ser stygt på oss, kom igjen, gå og ta han, Rodal. Der, der. Å, oh, der, ja, ja, ok, ja. Vi tar Blaze. Der, Blaze, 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 pass på. Ja, han dodger jo. Det her er en. Oi. Der er han. Det er Blazes for alle kanter, så det er liksom ikke bra. Nei. Tok dere han her, eller forsvant den? Jeg tror han bare er vekk, ja. Jeg tror han forsvant. Ok, men det er en der i hvert fall. Kom igjen, Rodal. Der, ja. Vær tøff nå. Ikke vær feig, Rodal, kom igjen. Mm, ingen skull. Wither Skull. Ja, bra. Herregud. Det er vanskelig å få tak i Wither Skull, altså. Vi har jo funnet Strongholdet. Ja. Og vi har... Altså, jeg har 7 Ender Pearls. Så... Vi er ganske nære å kunne komme oss igjen. Ja. Ja. Det hadde vært... Vet du hva? Det kunne vært gøy å skaffe oss. Altså, hvis alle vi går... Hvis vi tar Enderdragen... Ja. Så har vi jo på en måte pri på de der Elytronene, så vi kan fly. Det er sant. Skal vi bare tatt oss en liten tur dit, da? Skal vi det? Er det... Men da har jeg lyst... Det er ikke dårlig gjort i forhold til de andre. Og så dør alle sammen. Det er jo litt dårlig gjort, da, men... Men kan vi ikke spawne på nytt, eller? Jo, det er jo flere drager. Åh. Det er flere drager å ta. Det er en Blaze som skytter på oss. Ja, det er en der nede, en Wither der nede, ser du det, Rodal? En Wither her også, bare... Ja, jeg backer det. Slapp han. Ikke det jeg skulle! Bruin? Jeg slår han! Jeg slår han ikke! Du må slå han! Jeg har ikke lyst til at det skal bli sur på meg nå. Er alle sur på deg, Bruin? Ok, bygg det opp. Bruin! Bygg det opp og bygg det opp. Løp, Bruin! Og så boks det inn så du ikke kan bli skutt ned. De kommer, Bruin! Du må bygge! Oh my god. Shit, jeg skvatt! Nei, hvorfor gjorde du det? Du kunne splasha på meg da, i det minste! Traff jo det! Åja, det gjorde det. Men jeg brant det også. Jo, men hvorfor brukte du det? For det her, det er jo lava som er farlig. Jeg hadde tenkt å spise gulløpple, men jeg bommet. Bruin? Er du trygg? Ja! Det kommer flere! Det kommer dritmange, Bruin! Ja, jeg har bygd meg inne. Hvorfor skjøyte du ham, Bruin? Han var kompis, jo! Han gikk i veien! Det var hans feil! That's what they all say. Det er bare én ting vi kan gjøre nå, folkens. Nei, det er ikke... Alle blir uvenner. Ok. Men det er, skal vi se, det er en Wither Skull der nede. Skal vi bare farme litt mens vi venter på... Rettferdighet? Ja, er det Wither Skull eller Wither? Oh. Nei! Åh, nei! Aslak! Aslak! Ok. Du drept den! Skal vi bare stikke hjem, eller hva? Nei, jeg vet ikke, altså, vi har jo nok til... Aslak bare gikk full skilpadde. Slapp, Aslak, de er ikke sure på deg. De vil bare snakke. For kaos. Åja, jeg drepte den på ett slag, og da er de ikke sure på meg. Åja, er det sant? Jeg har heldigvis han der Isak i chatten. Ok, ok. Han vet jo alt som er å vite om Minecraft. Ok. Oi, shit. Men Bruin har et problem, og det er jo litt et Bruin-problem. Skal vi tre gå tilbake og... Vi har et problem, gutta! Nei, vi bare stikker. Ha det, Bruin. Ha det, Bruin. Det var hyggelig å kjenne deg.
så lenge det varte. Hvordan skal vi, men... Ja, nei, vi må finne til oss som vi... Vent da. Ja. Men skulle vi ha gravd blokkene under dem, er det ikke? Nei, men nei, vi kan jo bygge dem inn! Ja, men det hjelper ikke Broom, han er jo... Jo, men da kan... Jo, fordi Broom graver seg på andre siden. Ja, det er for så vidt sant. Ok, greit. Sånn! Broom, du er trygg, bare grav deg ut på den siden her! Hvis du ikke har lyst til å være inne du lenger, så... Ja, du må grave meg ut, fordi... Det er skjøten her, Rodan. Jeg vet ikke... Ja, vær så god. Hva er det her? Sverd med. Er det luten? Her! Ja. Ikke snu deg, Severum, for du har et sverd direkte på deg, men... Det er to stykker. Ja, da må jeg gjøre det, da. Ja, lykke til. Jeg heier på det. Takk. Oh, takk. Ok, ja, det er bygd inn. Du har ikke nok i slag, da kan jeg låne sverdet ditt. Vent litt, kjenn litt. Sweeping Edge? Du har jo Sweeping Edge på, du har ødelagt det sverdet. Ja, det var jo ikke med vilje, da. Så bare vær forsiktig, du. Okay, jeg hører en sånn støggen. Takk. Jeg skal hente de her, ja. Det heter ikke støgg, det heter estetisk ubegave. Er du? Mindre pen, sa mamma. Mindre pen. Har du lootingsverd nå, Slag? Ja. Bra. Slo du ned? Nei. Det er en til der borte, skal jeg hente den? Jeg må gjøre sånn her. Jeg kan. Hvis jeg dør, så blir jeg litt lei meg. Jeg tror det er en blaze der også passer. Er det noen som har ryggen min? Ja da. Ok, det er to av dem faktisk på vei. Ikke stå nærme rampen av Sweeping Edge. Ja, det er sant. kanskje han dreper alle tre på et slag, det er. Masse morder. Slår han det? Jeg tror kanskje det. Oslo. Han er der nede. Hæ? Men jeg tror, bare drit i han, tror jeg. Vi må forbi der. Jeg tenker at skal vi liksom dra tilbake før vi dør, eller er det liksom... Ja, jeg tenker det da. Vi har jo dragen før vi... Ja, enig. Wither er... Ah, hva faen? Hvorfor han skulle sikta på deg som traffet meg, Aslak? Ja. Classic. Classic Rob. That's Rob. Ok, nå kommer det en That's Rob. Hit me baby one more time. My loneliness is killing me. And I... Vi lager kor. Skal vi starte et kor? Aslak pleier å backe koringa, men... Altså, vi kunne ha boyband, men kor, det... Ja. Det er delay på Discord, så man kan ikke synge flest på Discord. Ok, greit. Sverre, ellers skulle jeg selvfølgelig vært med. Greit. Savner du Johnny Boy? Ikke litt engang, faktisk. Jo, jeg savner han litt, jeg gjør det. Hei, men da. Drar vi nå? Jeg vet ikke. Skal vi gjøre det? Finne det igjen? Ja, jeg tenker at vi tar og drar, så kan vi heller finne der de enn der, og så trenger vi ikke å gå til dragen med en gang, men vi har jo, Victor er jo på nå, Preben er på, hva tenker vi, er det liksom, er det for gærlig? Men, la oss ta det litt etter litt i hvert fall, vi kan jo begynne å se etter folk, vi fant ikke endrommet sist, og så kan vi se hvor mange som mangler, og så kan vi se hvor mye. Ja, for vi fant jo, pass på her, en zombie. Zombie vann. Jeg ser jo ingenting. Fant dere noen gang portalen, egentlig? Nei, det er det som er problemet. Vi har jo vi vet hvor rommet er. Ja. Å nei, nå er det noen som har sett på en Enderman! Hvem så på en Enderman? Løp! Run! Ikke si at det var meg, jeg kan ikke gjøre mer dumt. Det må jeg ha vært her, Brun. Nei, det kan ikke ha vært meg. Det var veldig bra sted der. Ja, takk. Det er ganske nice. Det er ganske grisene var litt slemme bare. Ja, de er litt sånn. Ok, så vi har fortsatt bare én Wither Skull, ikke sant? Ja. Ja. Wither er jo et prosjekt for fremtiden da, i så fall. Ja da, men vi kan skaffe looting 3, da er det jo enda lettere, ikke sant? Ja. Hvis vi får beacon, så gir den health regen, gjør det ikke det? Jo, skal vi sette opp en beacon her, tenkte du?
Nei, da tenkte jeg hvis vi klarer å finne... Ja, det er jo ikke dumt. Hvordan er det vi får... Det er du godt, Er ikke det fra... Treasure mappen Wither? Ja, er det det? Nei, ja, man kan lage... Man må ha en Nether Star, så man må... Man må ja, drepe Wither. Star? Hvor er det vi får Nether Star fra? Drepe Wither. God kveld, Wither Brian Ketaren. Carl Peter, halva. Så det er liksom vanskelig... en vanskelig task, da. Ja, la oss gå inn. Ja. Men det var bra harvest, boys. Bra jobba. Ja. Virkelig bra jobba. Så nå er jeg stolt av oss. Absolutt. Fiskluft. Nå regner det, da. Deilig det. Det regner aldri ned, du. Ok. Ok, hvor mange enderpearls har du, Rob? Jeg kan sjekke, men jeg tror jeg bare har maks 1, men det kan vi skaffe, da. Har vi bare 2? Jeg har 7 på meg nå. Ok, så da har vi... Så vi har 9 alene. Men da har vi nok. Jeg skal bare gå og se om jeg finner Victor. Ta og sove, boys! Hallo, Erik! Nei, men vet du hva? Det der var seriøst bra, chat. Vi har fått... jeg har fått 17 blaze rod. Jeg skal mekke en sånn der legendarisk safe valley for meg, Victor, men jeg må på en eller annen måte som jeg klarer å liksom få det, så det er en raskere måte å komme seg dit på, da. Det hadde vært nice. Kan jeg få sove i den, Victor, for jeg har ikke tilgang på de andre? Unnskyld meg, jeg har ikke sove. Streamer du? Nei. Du er bare på. Vet du hva? Jeg har skaffet 17 blaze rod. Det her, hvis du har right-clicket, så ser du at det er Dennis. Han har sparret skissene våre. Men, hvis du ser her. Jeg har klart å hente ut noen ting under her. For jeg har lagt en del skissene. Johnny har ikke tettet nok. Bare, la meg se, altså prinsen. Blir du glad av å se, for eksempel, det her? What the fuck? Hvordan har du funnet alt det her? Vi er rike, bro. Hvordan har du funnet alt det her? Jeg har minet i hule. Hæ? En dritfarlig svær hule, og så har jeg Fortune 3, da. Ja, mye. Oh my god. I know. Har du tilgang til skissene der? Nei, det har du kanskje ikke, for jeg har satt den ut nå, skjønner du. Nei. Vent da. Tok du skatt? Jeg ga deg tre stacks, nesten tre stacks. Jeg tok det en prins fortjener. Ok. Greit, nettopp, jeg tar bare trust. Fikk til sotberg, og så. Sånn. Vi har den her imens. Jeg skal sette opp et ordentlig system for oss. Det er masse gull her, by the way. Nice, jeg elsker gull. I know. Vi har nettopp vært i The End. Jeg har skaffet 17 blaze rods. Vi er faktisk klar for å ta dragen, ass, snart. Oi. Shit. Det eneste er at liksom jeg er litt sånn... Jeg har ikke så veldig mye... Feather falling. Det ble han. Og så har jeg lyst til å vise deg noe, prinsen. Bli med meg. Hvor? Ikke bli sur, det har vært litt risky, men jeg overlevde, ok? Bare vite det. Hva betyr det? Bare, du må bare trust in Rob. Hvor går den her? Ikke til Nether, det kan jeg si, men jeg har nettopp vært der. Det var hyggelig. Jeg har savnet det. Husker du da vi var i Nether? Har du vært i Nether uten meg? Ja, jeg måtte det. Jeg måtte skaffe blaze rods til oss. Du måtte det? Du gikk i Nether. Altså, jeg fikk ikke lov til å bygge en portal til Nether, og så får du bare lov til å holde på som du vil. Jeg har ikke bygd en Nether-portal, det har jeg ikke. Her, ser du her? Hva betyr det? Det er hemmelig her, ok? Vi må grave ned. Bare se etter
Første til venstre, så ser du det er en sånn der torch. Det er ned her. Her har jeg fått diamantene. Men... Så det var ikke nether? Nei, man får jo ikke diamanter i nether, det er bare gull det. Nei, men du skulle vise meg en vei til nether. Nei, jeg har ikke fikset netherportalet også enda. Men jeg har noe nesten like bra som du kommer til å digge. Ok. Og bare vit at det her var faktisk dritfarlig. Før du blir sur på meg. Da er jeg sur på deg. Kommer du? Ja. Å, herregud. Det er... Du har... Oh my god. Har du laget det her? Ja, fordi du må skaffe deg XP så du kan enchante, bro. Du må bli trygg. Kan ikke du enchant for meg? Ja, det kan jeg jo egentlig gjøre. Jeg har... Så du er... Oh my god. Så dette her har du prøvd å lage. Eller har du hatt noen... Har du som har laget det? Ja. Jeg har laget det. Se her, Victor. Se kista. Kista. What the frick? Det var mye rare ting. Ja, jeg vet. Det er kroner der, da, forresten, hvis du har lyst på noen kroner. Og så er det katteører der, under den ene krona. Hvis du har lyst til å matche headsetet ditt. Hvorfor tror du jeg har lyst på katteører? Du har katteører IRL, bro. Jeg skjønner ikke hva du snakker om. Du kan ta sombrero nå. Oh my god. Jeg kan jo ta en krone på en krone? Hvordan ser en krone på en krone ut? Det ser ganske dumt ut. Ja, Victor! Men jeg har noe bedre. Legg fra deg krona, jeg skal vise deg. Du vet i hvert fall hvor du kan skaffe XP, hvis du vil. Ja, bra jobba. Takk. En sombrero? Hvor støkt er det, ja? Det passer sikkert på deg. Oh my god. Hvor er hatten din? Jeg har tatt den av for at det skal passe med andre hatter. Men sjekk, Victor. Denne kan kle deg. Oi, vent da. Denne. En glorie. Ja, fordi du er så snill og ikke ond i det hele tatt. Åh. Hva vent litt. Du gir meg den der, så... Ja, gir meg den der. Den er usynlig i inventory, by the way. Jeg har en... jeg har en prest å snakke med. Skal vi gå og snakke med han? Altså, han er ikke noe som skulle sagt hvis jeg har en glorie. Da burde jo han egentlig tilbe meg. Fordi du er en engel. Ja, sant. Bro, du har... 40 diamonds, kan du ikke bare lagre et diamantsverd, liksom? Ok. Men jeg får ikke... Jeg vet det. Jeg tror det er en måte jeg kan trøste deg helt på, skjønner du? Jeg bare husker ikke kommandoen. Hvorfor laget ordentlig sverd, da? Er det gøy å ha 103.000 følgere? Jeg setter veldig pris på det, fordi det gjør jo at flere ser videoene mine, da. Men helt ærlig, jeg føler liksom at med en gang man får 1000 følgere, så er det... det er gøy å lage innhold, fordi når du har 1000 følgere, så er det folk som ser det, og da, det, liksom... Om 1000 ser det, eller om 100.000 ser det, det er ikke så stor forskjell. Så lenge liksom noen liker det, så er det nok, altså. Men det at jeg har 103.000 gjør at jeg kan jobbe med det, og det setter jeg veldig pris på. Full trust. Nei. Jeg kan ta det. Ja, jeg kan finne ut av det senere.
Det er en ganske stor fordel. Det er en ganske stor fordel av Sweeping Edge, ass, med det her. Sweeping Edge. Ja. Ok, men skal vi gå opp igjen, eller? Ja. Men da, du har ikke trust på den. Hæ? Sånn. Har du trust nå? Nei, hva faen, det står, du eier ikke denne, det er en bug. Det må jeg skriver det opp bare, to sek. Ellers kan du bare gjøre sånn da, Victor. Bare ødelegge det jeg lagde. Det var irriterende at du brukte så lang tid. Ja, men jeg måtte skrive til synd. Jeg er på å samle opp materialer til et nytt hus. Prinsen, pass deg! Jeg redda deg. Oi. Er du opp her? Hvor skal du? Opp her. Og så liker jeg bare å... Jeg liker å bare tette igjen sånn, sånn at det liksom... Det er hemmelig. Jeg vil at vi skal være de sterkeste, Victor. Yes. Yes. Jeg er på å lage hus nå. Det trenger vi. Skal jeg lage sånn der store greier... Eller sånn der storage? Ja, det kan du. Ja, det var på oversiden. Hva er stilen på husa? Ganske strandaktig. Beach house? Vi skal beach house. Ok, da må jeg bare tenke litt hvordan jeg skal løse storage huset. Tror du vi får folk til å sove, eller? Vet ikke. Det er ganske mange som er på. Ja, plutselig så ble det helt fylt opp. Vi var veldig få. Jeg var alene en stund, jeg. Vi har nesten klart det nå. One six, Andreas. Det er 7 stykk som venter på. 6 av 8. Nei, nå mistet vi. Jeg hørte ikke det. Kan du gjenta spørsmålet? Fader, Siri. God natt, Carl Peter. Buckshot roulette, hva er det for noe? Tonje! Ei! Jeg datt av stolen, Rip. Ok. Jeg stikker til... har du lyst? Bli med da, så kan jeg enchante noe, i hvert fall. Jeg er level 39. Jeg må enchante sko bare. Jeg håper på å få feather-falling. Har du sett noe sump eller noe? Nei, ikke ennå. Du skal ikke ha de støgge trærne, eller? Bare litt. Nei! De gir meg sånn bad vibes, jeg vet ikke hvorfor. Trust the process. Trust the process. Ok, greit. Jeg skal si ifra hvis jeg finner. Har du sett desert? Altså strand? Ja, det er desert. Jeg kan vise etterpå. Hvor ble det saksa min? Vær hilset. Det er bare oss. Skummelt. Vet du hva? Victor, gi meg... hvilken level er du? 13. Gi meg chesten din. Du vil bare at jeg skal kle av meg, du? Nei, jeg skal enchante for deg. Fire protection 3, det vil du ikke ha, eller? Gi meg det du vil ha, du. Gi meg det du vil jeg skal ha. Ja, jeg tror protection er egentlig det du burde ha. Vent, jeg har med. I bring the equipment. Nei, hva faen? Det er fortsatt fire protection 3. Er det...
Oi, sorry, jeg bare får brekk. Gi meg buksene i stedet for, Victor. Jeg har lyst til å se hva jeg kan få deg. Så klart vil du at jeg skal kle meg buksa. Trust the process, ok? Ja, det var. Right back at... Fader, jeg fortsatt fire protection, da. Vet du hva? Du får fire protection på de, og så tar vi... Hvis jeg får tilbake chesten. Vi kan heller endre det siden, tenker jeg. Ok. Unbreaking... Ja, nå fikk du blast protection. Det var jo ikke akkurat så veldig mye bedre, da. Ok. Nei. Fader, Depth Strider igjen? For real, man. Er du her, Odal? Odal. Nei. Hei, Victor! Hei! Hei! Så kjekk du er, da. Oi, takk. Du også. Jeg liker deg i svart, mørke klær, og jeg liker deg i nether gear. Takk. Rodal? Nei, Klokis. Jeg har... Ja. Du er jo en distinguished gentleman, er du ikke det? Jeg vet ikke hva det betyr, men jeg sier ja til det. Kan du prøve den? Se om den passer deg? Du ser ut som monopolmann. Ja, faktisk. Frem til start. Vil du 200 kroner. Vil du ha den? Ja, takk. Fordi du er litt sånn borgermesteraktig nå. Ja, takk. Ok. Som mottak takk for... Mottak fra Amerika. 1000 kroner. Send meg til fengsel, da. I dare you. Det er vist en god strat for å vinne, har jeg lært. Og bli sendt til fengsel? Ja, å være i fengsel. Hvis du bare skaffer masse eiendommer, så bor du i fengsel resten av tiden. Ja, ja, du må jo bo, men det er etter du først har fått ting, da. Ja. Se, hvor ble det Roda nå? Med prebs. Er det snakk om, ja. Er det snakk om hva for noe, Rob? Nei, altså, vi tar ikke dragen i dag. Gjør vi ikke? Gjør vi det? Ja, vi må jo, vi kan i hvert fall dra ned dit nå. Og se, nå har vi jo Isak, Victor, deg, meg, ja. Brother Brune, Andreas. Vi har jo masse folk. Ja, greit, vet du, skal vi samle Avengers, og så ta han? Da vil jeg ha flere piler, i hvert fall. Det er ikke piler når du har seng. Har du bue, Victor? Det er Victor ikke her. Ja, du bruker seng, ja. Men da får du være han som blaster, for å si det sånn. Blaster, jeg kan... Ja, det blir blasting i hvert fall. Enten meg eller dragen. Men jeg hadde lyst på featherfalling på skoene mine først, egentlig. Fader, ass. Hei! Hello. Wow. Hei. Er dette liksom midtpunktet til hele byen? Er midtpunktet, ja, til hele byen, så wherever I go. No. Midtpunktet, du har ikke ull. Jeg har gitt deg ull. Ja. Er det Sindre, ja? Ja, ja, nå er vi alle vi trenger. Vent, Sindre? Oh my god, Sindre har ull. Bare, ja. Hvis noen har ull, donasjoner tas imot med takk. Se, her har du blitt en broder. Så koselig. Velkommen i gjengen. Du må tilbe meg nå. Oh my god. Oi. Det er tydeligvis en engel, en skytsengel. Du skal tilbe meg. Og gi meg tilgang til kirka di. Er det en eufemisme? Nei, nå må vi slutte å tulle her. Gi meg tilgang til kirka di. Nei. Oi. Jeg vet at... Hva er det... Nice. Du er sånn... Har vi ikke drukket? Gi meg tilgang til kirka di! Nå! Altså, Rob, din gaslighter. Hæ? Jeg har ikke sagt... Jeg står helt stille. Jeg vet hva du har stilt i sted nå. Har du flint? Gi meg flint. Jeg har ikke flint. Gi meg flint. Jeg har ikke flint! Her ligger ting. Ikke... Nå har vi en felles... Akkurat nå så har vi en felles fiende. Det er dragen. Og Dennis. Gi meg flint. Nice. Jeg orker ikke å stå ved de grisene her. Klokkis, har du flint?
Avengers. Det er grus. Preben? Hello! Preben, ja. Well, hello! Hey. Vent. Hvor er grusen min? Det er første gang jeg møter deg her, tror jeg. Jeg har spist grusen min! Det er korrekt. Oi, vent da, skal jeg si det sånn. Nei, ikke abonner på grus. Ta, kom hit da, Preben, så prater vi ikke. Men faen, hvordan går det? Det går bra. Jeg ser at du har... Ja, hvor er det du bor egentlig? Helt på enden. Helt på enden der? Ja, du ser det utifra hva jeg går med, at jeg er ikke noe fortjent til noe annet. Nei, da, det er sant. Du kan jobbe deg inn, da. Du kan jobbe deg. Det er politikk, vet du. Hvor er presten? Ja. Men hva... Hello! Hei! Det er det... Skittende presten. Ja, jeg tror han løp til kirka, så vi ser den. Å, han gjorde det. Dårlig for en god tegn. Trenger dere? Vi er to stykker, så vi trenger tre. Linnea sier Rob, jeg må gå nå. Husk, jeg er big fan. Bare kom tilbake i neste stream, Linnea. Det var trivelig å ha deg her. Hvor er plassen? Brun! Plast! Broder. Altegutt, hvor er du? Jeg er nedgradert. Altegutten er vel gjemt i kjelleren. Bare legg merke til det her. Altså, presten har stelt seg en barbecue rett ved siden av gravsteinen. Det vet jeg ikke om jeg liker. Det er viktig å kose seg, tenker jeg. Men gravene er jo robba, så jeg synes det er litt ubehagelig. Nei, da. Til og med ikke jeg spiser mennesker. Ja, gravene er rob... the sir? Nei. Det var hard try. Try again. Men hva skjer med suicide mission da? Suicide mission? Ja. Dragen? Ja, du skal bli med, skal du ikke det? Nei. Hæ? Jeg har jo ingenting der å gjøre. Ja, det er ikke. Nå lever vi på litt. Ja, det er svagt. Ser du hva jeg går? Ser du hva jeg går med liksom? Svagt! Sier du i full diamond armor. Nei, Victor. La meg se deg gå i samme gear som meg, så skal jeg være med. Det er mulig jeg bytter denne en periode. Neida. Hva har du en XP for? Hei, du overlevde caven. Ja, jeg overlevde. Jeg må ikke se. Si ha det til folk. Han som har gitt deg... Vi skal ikke dø hvis du har Netherite. Det kan være XP farm hvis jeg har Netherite. Men det er vanskelig å ha XP farm uten Netherite, skjønner du? Jeg husker hvor mye jeg skulle være med til enda uten at jeg streamer selv, egentlig. Skjønner du hva jeg mener? True. Dør off-stream, så... Du er kjedelig. Det er litt kjedelig. Hei, vent da, må jeg ikke ha fire for en? Ikke bare tre, da? Jo, det er det. Ok, ja, hvis du følger meg. Ja, da! Chat, der fikk vi easy en inngang. Kom hit! Jeg skal faktisk ikke tenne på deg! Og tenk at feather falling på noen boots... Ha det bra, Linnea. Jeg sa ha det i sted, da. Jeg sa ha det i sted. Ha det, Linnea. Der var det god. Vet du hva? Der fikk jeg en easy netherite, og den skal jeg søle meg bruke også. Vi skal ikke dit, vi skal hit. Ok. Bare husk at det her er mellom oss. Jeg må prøve å utpresse flere for ting, for jeg har ikke netherite. Nei. Ja, netherite er jo en god pris til for å komme seg ned her og få litt XP. Det er ikke en felle det her, eller? Nei. Jeg er ikke Dennis Vareide og Johnny Boy. Oi. damn. Ok. Oh, yes. Anbefaler Sweeping Edge, nice. Hvis du skaffer det. Det gjør ting veldig mye lettere. Ok. Enjoy. Men vent da, husk at vi skal ha Ender-draget nå. Ja, hvor tid er det da? Det er vel nå snart. Ja. Bare skriv noen chat da, så løper jeg opp med en gang. Ja.
Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med Dennis ennå, så jeg må true han på en eller annen måte, tror jeg. Jeg har litt lyst til å skaffe Elytra. Det er liksom, jeg har aldri hatt Elytra i Ultra Hardcore. Men da burde jeg egentlig ha Featherfalling på skoene. Bruke pissen, sa. Dere mener å bruke pissen, så jeg bare får dem helt vekk, ja. Men da vil de uansett stå der da, og være støgge. Det er det jeg ikke liker. Elytra er sketchy, hva mener du? Skaffe Featherfalling, så er all good. All good. Hva skjedde i dag? Vet du hva, du kan se streamen om igjen, for den legges ut. Men det som skjer nå er at vi skal muligens ta Enderdragen. Vi er en helt svær gjeng her nå. Vi er 9 stykk på, liksom. Så det er mulig vi tar Enderdragen, og så skal vi... jeg tror vi skal prøve å fange pandaen eller noe. Vi må ha noe vi kan straffe Dennis med. KH elsker direkte, vet du hva? Jeg digger å kjøre livestream, altså. Jeg har savnet livestreams med dere. Det har jo liksom vært, ja, det har ikke vært så mye av det. Hvordan var det jeg fikk? Og så var det kull, var det det? Men hvordan var det jeg fikk inngått igjen? Jeg husker ikke, jeg sett. Lenge siden spiller, altså. Her er ingenting, vet du. Fader. Men jeg kan godt... ok, jeg skal legge frem meg en del ting. Gull og netherite. Der. Jeg legger fra meg egentlig alt. Gull er det! Selvfølgelig! Fader. Hvordan har jeg glemt det? Hvordan har jeg... 1, 2, 3, 4. Og så må jeg ha noe smithing armor eller et eller annet sånt for... Ja. Nice. Og så må jeg ha smithing template eller et eller annet sånt. Jeg tror det. Ja, jeg har lyst på mer. Jo, veldig bra. Vi tar den ut. Faktisk så tar vi ut Diamond Armor nå, og så tar jeg og lager en bolle med, eller 4 boller. 5. Det er bare så jeg får full liv, og at jeg... Jeg vet at Johnny gjorde det med huset mitt, og han er nå død. Så bare keep that in mind neste gang dere skal fucke med bakeren. Sorry for banning. Vet folk hater det. Gjør livet med lettis. Sånn. You know what? Fuck den. Jeg må ha nytt skjold. Skjoldet er litt sånn crappy, det er litt viktig. Det eneste jeg er redd for nå... Jeg må... Faen, jeg mangler igjen. Nei, vent da. Kan jeg bruke den? Nice. Da er vi klare. Jeg skulle gjerne hatt noe å forsvare meg med i form av fall damage, men det har jeg ikke.
Netherrack og diamant inni, hva vil jeg si? Må jeg lese meg opp nå, eller? Er det 8 stykker inn i end, så kommer dragen til å targete en spiller av gangen, og det er ikke nødvendigvis meg. Ok, jeg blir ikke med. Og det påvirker svetten litt. Boys, er det noe... Jeg har nå en netherite ingot, og en smithing template. Hva er det jeg trenger for å oppgradere? Da putter hun bare her. Men kan jeg liksom ha... kan jeg gjøre noe mer med det? Kan du gi meg... Er det ikke noe sånn at du må duplicate det først, sånn at du ikke går tom for den eller noe sånt? Jo, det må du. Du trenger diamonds og en netherrack. Hvordan duplicate det? 7 diamonds og netherrack. I et crafting table. Så trenger du 7 diamonds, som er en sånn opp-ned-bukse. Og så en netherrack i midten, og så en sånn template på toppen. Er det faktisk en greie i Minecraft? Ja. Ja, det er ikke en glitch. Jeg trodde også det var en sånn duplication glitch. Neida, det, men vi er straks klare, Rob. Ja, men ta sifra til Sindre, han er nede og... han er nede et sted hvor det er expo på, så... Ok. Vet dere det? Ja, altså, dere? Det kan hende jeg bare... Carl Peter spør, hvordan får man fint vann? Det er shaders, heter det. Og det... ja, det er bare å søke opp, det er masse guides. Masse guides på det. Da prøver jeg. Hva er det? Det var... Og en 7 diamonds og en netherrack? For real? Går det? Opp ned bukse. Nei. Var det ikke det de sa? Driver de å kødde med meg, eller? Chat. Vi skal ta enderdragen, ass. Den bokgreia. Hva er det med bokgreia? Boka i stedet for netherite. Mener dere da smithing template? Eller mener dere faktisk bok? Jeg er helt noob, eller? Dette er nytt, ikke sant? Jeg skjønner ikke, hvorfor har jeg ikke fått med det her? Weird. Nei. Det kan hende at det er nesten brant ned kirka. Brantende kirka? Nesten. Da blir broderen sur. Han ga ikke meg tilgang. Wow. Så da var din løsning å brenne. Vet du hva? Jeg backer deg. Jeg backer deg, prinsen. Det vet jeg alltid gjør. Ja, ja.
Victor? Hæ? Vi skal ta dragen, blir du med? Er jeg langt ifra sterk nok til det? Jo, dør vi så dør vi sammen, Victor. Men, skal vi dø? Nei, vi skal ikke dø. Det er jo, vi har man Isak, han speedrunner, og det her går bra. Siri er med oss. Jeg er så lei av å dø med deg, Baker. Hva? Vi dør jo ikke. Nei. Det er litt noe med det. Vi bare forsvinner, og så dukker vi opp i nye dimensjoner. Jeg begynner å bli litt... Men nå er vi i en dimensjon vi skal være for alltid, ok? Jeg er veldig glad for at jeg ikke begynte å bygge det huset, for det er jo ikke noe vitt når vi nå dør. Nei, vi kommer jo ikke til å dø. Vi skal bare bli med. Hør da, vi skal bli med. Vi skal ikke slåss, vi skal se på det andre slåss, og så vet vi hvor vi kan gå til den for å finne Elytra til oss, ok? Så kan vi fly fri. Hei, hei. Hei, hvor er det vi skal? Skal du være med til The End? Ja, det skal vi, det. Ja, jeg også, tydeligvis. Jeg har virkelig ikke lyst. Nei, jeg har så lite lyst til å dø opp. Har dere troa, chat? Han har ikke spilt så mye, så det skjønner jeg. Vi er mange, ass! Herregud! Hello, hello, hello. Hallo. Ikke sant, der er folk, ja. Ikke sant, de plutselig begynner å snu det og slåss mot oss. Her er vi. Så sykt bra. Dragen har ikke sjans mot den herren her. Se så mange vi er. Ja. Jeg tenker vi sender Victor inn først. Ja. Ingen motsigelse. Eller... Okay, nice. Og dragen er på lag. Ja. Eller så sender vi Isak. Ja. Det er fair. Hør nå. Husker dere... Isak, da. Husker dere hvem peppermakrell er? Må bli med! Ja, ja. Peppermakrell? Hvem er peppermakrell? Det er hun som lager fanart. Ja, hun skriver nå. Jeg trenger at en av dere dør til dragen. Det hadde blitt episk fanart. Så, jeg stemmer for Victor. Hvis det skulle gå galt, så vit at dere blir premiert med kunst. Altså, okay, hvis jeg lite. Hopper inn i først, så tenker jeg det er sannsynlig at enten jeg dør, eller dragen dør. Ja. Okay. Og det er en sjanse jeg er villig til å ta. Ja. Da er du god, Isak. Jeg har full tiltro til vår ledsager her. Jeg vil ikke dø offstream. Nei, vi dør. Gå live. Skal du gå naken til enden, Torbjørn? Jeg er klar. Ok. Jeg er klar. Vi sender ham inn i rockermann først. Vi drar alle sammen. Her er en til hver. Du, hallo, det, jeg skal ikke være på dette. Jeg er... Potion of strength? Jeg er uskyldig robot, så gjør da, ok. Ta en potion of strength. Takk. Du har ikke en potion of sånn slow fall? Nei, vi har ikke det. Dette er... Lykke til, boys! Vi må ha phantom-greier. Ja, stemmer. Folk putter med vannbøtte. Bra, da følger vi etter broder Brun. Lykke til, bye! Vis vei, broder. Kom igjen, Andreas. Hvem følger vi etter? Aslak, ikke spør på dette. Jeg er naken til deg. Til Valhall! Er det det med deg? Til Valhall. Hva, du skal... Du er jo kristen. Du kan ikke lage på deg. Nei. Jeg skal lage uansett. Jeg skal på trening, så... Hvorfor er jeg Victor? Adje! Bare Gaines. Aslak. Victor? Ja, du, det er Victor Gaines. Yo, ingen har vannet grisene. Nei, hallo! Aslak, jeg lover å se på dere på Twitch mens jeg er på trening. Så skal jeg ikke være moralsk støtte. Victor, nei! Victor, bli med! Kom igjen! Ja. Vi trenger alle mann på dekk! Vi trenger alle mann på dekk! Alle mann på dekk! Du må gå, Victor! Du må gå! Hvem som klappet grisen? Men dragen er eksen min. No! Jesse, kom an! Andreas, ta på hjelmen din, ok? Jeg har glorie. Det er meg, Victor. Hvis dragen er eksen, så går vi og dreper han. Kom an! Ja, er det ikke sånn det? Kom her. Hva slags trening er det? Bad break. Er det sats? Eller ja? Nei, du kan gjøre det når du vil. Nei, det stenger 12. Følelsen. Mitt sender jeg selv. Er det virkelig sats til det? Ila. Med Alexander Kjellens plass. Åja, det er rett ved... Jeg ble medlem på... Kom igjen, chat! Ta en send hype til Victor! Alle sammen skriv Victor Join! Oh my god! Men ikke nå. Vi tar det i morgen. If you only... Nei, pass en melding. Kjør Gaines i morgen. Kom igjen, vi er klare! Let's go! Ok, Broder Brun, vis vei! Løp, gutta! Victor, ikke dø! Victor, ta... Jeg løper bak deg, Victor. Ok, portal i kirke. Rob, ikke dø! Nei, jeg dør ikke. Nei, det er ikke dragen. Vi tenner på kirka mens vi gjør det! What? Hva er portalen her nede? Eller vi vet ikke hvor portalen er da.
Du vet, Broder Bruun er veldig close til det motsatte av Gud. Vi møter ikke mange... Det kalles djevelen, Robin. Ja. Vi møter vel ikke mange altergutter her nede nå, gjør vi det da? Ja, bare pass på å ikke åpne lukka dører, ok? Ok. Her? Broder Bruun er veldig streng på at vi ikke skal åpne lukka dører. Right, vanlig. Er portalen her? Sverg at du har... Ja, rett under kirka. Oh my god. Oh man. Slapp av, det er bare litt eksplosjon. Ja. Litt av eksplosjon. Det ser ut som du mekker bil til daglig. Mamma, funker snart. Ok, tips, her må vi bruke litt matte til å finne person, ut. Sånn at du ikke blir tatt bakfra, liksom. Jeg vil gjerne bli tatt bakfra. Nei, men mindre. Det er noen som har vært der, men de fant ikke portalen. Ja, jeg kan finne den hvis vi bare finner døren. Jeg og Klokkes har vært der. Og knuste alle dørene. Ok, så so basically, tips. Stronghold genererer som et tre. Så du må finne starten for å finne størst sannsynlighet for at du kan komme tilbake. Okay. Tilbake mot starten, og så døren her ut. Ja, jeg er nærmest. Word, ass. Tilbake til start. Oi, her er det masse... Vi begynner å overta. Ja. Kanskje det er Bruce sitt, eller? Shit. Nei, dette er mitt og klokke sitt. Er det det? Ja, vi var først hvertfall. Nei, kan du ha noe? Jeg er sånn leker med litt sånn sølv. Sølvgutter. Ah. Leker med sølvgutterne. Ja, da... Vi er seriøst. Den store boksamlingen. Den er vekk, ass. Ok, Bruun, du skal få siste, da. Nei. Jeg har tatt det. Åja, shit. Ok. Selvfølgelig er det kleptomanen som... vi legger igjen en cornflower, bare så folk vet den som har vært her. Victor? Kommer du? Hva er det du skal se på? Healing? Hvordan finner vi portalen? Nei, det er jo det vi holder på med nå. Men det er garantert å være en portal i sånne steder, ikke sant? Ja, du fikk achievementen når du kom hit. Ja, det er garantert portal her. Ja vel, så det er bare at vi må lete. Ja. Problemet er at vi ikke visste hvor vi skulle lete da vi var her. Men kan det være at det er liksom... Det var det ikke. Nei. Not this way. Hørte du det Isaks høys da? Ja, bygde igjen litt, fordi jeg var så redd for å få det inn i hula mi. Men ja, det Isaks sa i sted var at sånn stronghold er bygd som et tre. Man må finne starten, og så finner man veien, på en måte. Ja, ok. Apparently. Ja. Finn starten, og finn veien. Ja, bare gjør det, liksom. Ja. Oi, her spawner den. Marion, 59 kroner. Keep it up. Thank you. Vet dere hvor portalen er? Nei, ja, Sindre. Vi vet ikke. Hei. Vi skulle ønske du var med oss nå, Sindre. Hei. Du er savnet. Dypt savnet. Da er denne veien. Isak har funnet. Isak. Dere! Vi hører. Ja. Vi følger stemmen deres. Kom hit. Folkens, kom. Følg stemmen. Pass på at Victor joiner vi, broder. Ja, han har... Nei! Jeg bare løper, for jeg vet han følger etter meg. Kom igjen, Victor. Vi har det her, kom igjen. Det går bra. Har du gulleple? Ok, bra. Da er det fint. Kom igjen. Gå først der, bak deg. Hvor er de? Er de her? Ok, vi er alle, vi er klar. Nei, vent. Jeg måtte bare pushe Victor her. Jeg vet du vil, Victor. Så basically, da er vi alle sammen, right? Ja. Saken er at strongholdet genererer fra starten. Dette er startrommet. Men i rom som ser ut sånn som det er, så kan det være skjulte veier i strongholdet. Så et triks er, hvis den veien her ser ødelagt ut, altså at det ikke er noen sånn stronghold-blokker på den siden, så kan du gå på denne siden og mine. What? Så er det en skjult vei. What? Scam. Nerd. Scam. Nerd i chatten. Kall meg gjerne nerd. Men dere hadde ikke funnet portalen med uten meg. Vi har vært der og leit oss så mye. Ok, da kjører vi. Quiz del 2. Ja. Hvor skal man lete nå? Jeg vet.
Hei. Hva er her? Bra! Stig på! Wow. Jeg visste ikke det her. Jeg men her var jo åpne døra da, så vi har jo vært her. Nei, jeg var der i sted. Men jeg måtte jo finne portalrommet. Oh, ja. Du var tett igjen. Ja, ja. Bare tett igjen. Folkens, den er her. Gull, gull her. Oh, it's here! Her er den dæve meg. Ok, folkens. Åh, det her, nå er jeg redd. Ja, se. Åh, nei, det var ingen i. Chat! Kan vi få litt endtype, eller? Åh, da har vi sikkert et problem. Hvor mange enderpearls har du, har vi? Jeg har 7. Jeg har 1. Da har vi 8. Oi. Rob? Ja, 0. Åh, ja. Vent, var det ingen som tenkte på dette? Er det gud så antiklimatisk? 4. Nei, det var jo en som kalte inn til dragemor da. Jeg regner med at den personen var klar for å... Hvis vi har 8, så mangler vi har 4. Ja, jeg har 7, og så kan jeg lage 2 til, så jeg kan lage 9. Jeg regnet med at det var okay, noen her som hadde flere enderpearls. Vent, hvor mange... 6, 9. Hvor mange 3 da? Du har jo tatt alle mine, jeg håper. Men har du alle blaze powder, Klaus? Ja, ja. Her kommer hypen! Nokera! Du har den lager flere. Si lykke til fra Piggy! Vi har 10 til sammen, vi mangler 2. Ja. Mangler 2, ja. Ok, fordi da kan vi... Hvis dere finner en enderman. Vi kan enten finne enderman, eller vi kan finne kister rundt om i strongholdet som har... Jeg tror vi har tatt det flest. Ja, sikkert tatt det i holdet. Men kan vi ikke bare, kan vi ikke bare fylle inn de plassene vi har da, sånn at vi vet helt nøyaktig? Ja. Jo. Åh! Sånn, det er det jeg har laget foreløpig. Jeg bare går ned her. Jeg står her og henger. Åh! Åh, helt sikkert, hva du drepte deg selv, jeg. I know. Gud. Ja. Kan vi stå inne der? Det er ikke så farlig. Nei. Okay, så da mangler vi 1, 2, 3, 4, 5. Uflaks at ingen øyer var fylt inn da. Ja, jeg har 2 pearls. What did you do? Som jeg kan gjøre om til... Nothing? Er det noen som har... The prince! Har vi 1 perle? I would never. Er det noen som har 1 perle? Virkelig ikke 1 perle? Wow. Rob, har du 1? Nei, kanskje basen. Jeg har ikke sjekket. Rob, har du 1? Nei, ikke på meg. Er det ingen som har perle hjemme? Jeg vet ikke om jeg har, egentlig. Nei, Aslak tok alle vi hadde hjemme. Åja, nei, jeg vet ikke om jeg har, altså. Har du enderpearl? Nei. Nå legger jeg inn de 2 siste. Sånn. Det var antiklimatisk. Mangler 3, det var litt trist. Så får vi mangler. Skal vi bare gå og drepe et enderman, eller hvordan får vi tak i det fort da? Altså, det er bare, hvis det er natt, det er vel sikkert natt nå, så da kan vi bare drepe noen enderman. Det raskeste er jo sikkert å stikke til Nether. Nether har godt poeng. Det er ganske fort gjort. Men det, nå ble det mye frem og tilbake. Jeg er dødssliten. Okay. Mister Oda har looting, eller ikke? Jeg har looting. Ikke følg meg, jeg har ikke retningssans. Skal vi sette noen fakler sånn at vi går riktig vei? Nei, jeg tror jeg vet veien. Det er oppe her. Betviler du hans egenskaper? Nei, jeg betviler mine. Ok. Følg meg! Jeg bare fjerner den. Her kommer speedrunningen din, Isak, til nyttas. Ja, det der var antiklimaks! Nå må vi seriøst gå og hente mer. Vi startet vel kanskje ikke i starter-staircase-en? Nei, det gjorde vi ikke. Nope. Vi startet i biblioteket, cirka. Ja, ikke sant. Dette er starten av Strongholdet, men jeg tror kanskje vi... Her borte! Nei. Ja, altså... Her, når det kommer til hvor Brunst miner inn i Strongholdet, så har jeg ingen knowledge. Men jo da, vi kom oppe herfra, det husker jeg. Jeg tror ikke vi har så mye diamond, Aslak. Ja. Nei, jeg tenkte at kanskje Rob kan gi litt. Rob har masse diamond. Han har diamonds. Ja. Jeg har diamonds. Hvis noen har enderpearls, så kan vi trade det. Men jeg skjønte ikke hvordan jeg skulle duplikate det. Opp i et crafting table, så lager du opp ned diamond-bukset. Ja. Og så en netherrack i midten. Ja. Og så den greia du skal duplikate på toppen. Den netherite. I en crafting table? Ja. Mm. Men hvis du søker netherite, nei, hva heter det? Netherite. Men må det da være scrap eller ingot? Nei, du skal, det er ikke den du skal duplikate. Du skal duplikate smithing template, netherite upgrade. Men jeg husker at vi startet i et rom som var sånn som det her. Ja, jeg suger det at jeg brukte min, jeg glemte det. Men det er inn her. Men vi er fant, kanskje? Ja, så du kan duplikate liksom forever. Var det ikke her? Ja. Her er det wood i hvert fall. Ja, vi har... Er Aslak ut den Nis og Isak fant? Nei, det er ikke her. Nei, okay. Så hvis det er liksom... For det er bare et hull right, fra... Og så gir jeg dere litt, så kan jeg få litt som en upgrade, liksom. Ja.
Jeg kan sikkert, hvis vi skal duplikere pearls, så kan jeg... Her er biblioteket i hvert fall. Ok. Og da var det her... Det var et bibliotek. Her? Ja. Kanskje. Da var det jo rett ved her. Her er en trapp oppå. Faen, det skjedde vi har mange, ass! Det er en heks, det er en heks, det er en heks, det er en heks, det er en heks. Det er en heks. Ok, det er her vi dør. Hæ? Det er her jeg dør. Ja, her er veien opp. By the way, på veien opp så er det en heks. Så, vær skikkelig forsiktig. Kill that witch! Her er det. Følg min stemme. Hei, og vi har... Følg nedreken. Her, ja. Bra. Over her! Over her! Men jeg så på ekte en heks, så jeg er litt redd. Her da, dette går fint. Ja, ja. Hei. Brun med pil! Hva er det? Ja. Men kan man duplikere netherite også? Nei. Nei. Wow. Bare den templaten? Ja, men du trenger jo templaten for å lage... Men jeg har sånn netherite template, men det er, jeg har fått høre at det er feil. Du har netherite template? Ja, har du lyst til å bli med, så kan du se. Ja. Heter det... Mr. Rodal, du har looting side, ikke det? Ja. Hvis du låner meg det litt, så kan jeg ta noen endermen, sånn at vi er klar. Ja. Yeah. Thank you. Jessica, halla. Veldig hyggelig melding. Glede kom nettopp. Altså, vi skulle akkurat til å ta enderdragen, og så manglet vi enderpearls. Det var veldig nedtør, altså. Vi... skal vi se her. Jeg tror jeg har enderpearls i den andre kisten, jeg vet ikke, men... Du har en hemmelig kiste, ja. Nei, smithing template. Nei, det er fordi... er det den? Nei, ok, ja. For det finnes mange smithing templates. Du må ha den som heter netherite upgrade. Så den heter smithing template, netherite upgrade. Og den finnes bare i bastions. Så det er dritfarlig å få tak i. Skjønner. Men vi har jo den, så hvis du har diamond, så kan du duplicate den. Ja, ja, jeg har sånn 200. Ok. Ja. Men da er du good. Skal vi se. Kan eventuelt duplicate for det hvis... Ja. Da trenger du... Hva koster det? Tilsammen, hvis du skal få hele armoren, så blir det 28. 28 diamonds for en hel... Du trenger jo en per armor. Kan jeg stole på deg med pengene mine? Ja, det kan du. It's mine! Nei, da. Yes. Jeg tror... templaten ligger i basen, så jeg skal bare gå og fikse. Ja, jeg kommer. Alright. Du er kult! Takk for det, Gabriel. Jeg er litt kult leder. Åja, det kan jeg... Ja, jeg kan ødelegge denne crafting-tablet mitt, og det kan jeg kanskje gjøre hvis jeg klarer å komme til. Jeg hadde ikke pearls. Er du på det nå? Nei, han er snart. Jeg er to dager unna. Hva er du på? Det er Robin. 500. 120. Hva da? Og du, hvor mange dager har du spilt? 158. Bare vet jeg, hvorfor står dere ved de grisene her i Bråksjån? Jeg synes det er deilig å høre på. Hvor mange dør igjen nå, lurer jeg, sier David. Jeg hører jo sånn hver dag. Jeg skal ikke dø, jeg skal være feig. Jeg har lyst til å... Jeg trenger ikke å være en helt. Men det må være noe gale med det der enchanting-table til Klokkes. Ja, ikke sant? For jeg brukte level 30 der, og jeg fikk protection 3. Ja, det er noe rart. På diamond bootsene mine, det er noe feil. Ja, jeg tror det også. Da har jeg brukt mye... Men jeg har fått blast protection 4. Jeg tror det er bare helt random. Altså, det må jo være cursed eller noe. Men jeg vil anbefale, før du bruker den siste, så burde du duplicate sånn at du har en ekstra. Ja, men det er ikke... Greit, mottatt. Hvis du har 7 diamond, så kan du duplikere den til det. Glede sier, hei Rob, har vært medlem med dette. Er ny bruker, men bruker gaming-livet musematte. Nice, Glede. Men jeg regner med vi får litt netherite av det også. Ok, så nå er vi på utkikket til pearls, eller?
Nei, det gjør ikke det. Hva er det som liksom er greia nå? Burde jeg upgrade pickaxe til netherite pickaxe? Det tror jeg, eller? Eller burde jeg ha armor? Chat. Pappa synes det var sjukt at du kjøpte flaks over 100 000. Det synes han rett i. Det er jo helt sinnssykt. Men jeg og Brun hadde råd til det, og vi visste vi kom til å tape penger. Så det er derfor vi gjorde det da. For å vise at man taper penger. Man vinner ikke på flakslag, for å si sånn. Hmm? Hva er det folk driver med? Nei, drepte dere. Nei, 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 men... Det er raid, tror jeg. Her, her, Rodal. Ja. Det er ikke raid. Nå dør. Sandeberg! Kødda du? Rob, vi må fighte, Rob. Hæ? Du, du hva er det? Det er pillagers. Det er raid. Du kommer og tar oss. Nei, det er ikke raid. Jo, da. Ikke... Oh my god. Oh my days. Ikke drepe han. Wow, nei, det var ikke start raid. Nei, nei. Nei, men hva er det? Jeg har aldri vært borte derfor. Sånn. Du skyter han. Nei! Ah! Sindre. Ikke. Sindre. Sindre. Ja. Vent nå. Sindre? Ja. Du må... Skal du... Vil du bare ha en? Jeg blokka jo. Skal tydeligvis ikke... Kan vi han treffer igjen. Kan vi mobbe han? Kan vi få ned et hull eller noe? Hva faen? Skjoldet mitt funker ikke. Oh, shit! Ok. Au. Oi. Skal vi se. Åh! Hold da, pass deg igjen! Fy faen! Åh, nei! Han er sur! Hvorfor er det til meg? Er det noen som er lava? Du er broderen! Jeg er trygg her inne, ikke? Så... Sånn. Få en Victor! Slås, Victor! Åh, vær så god, vær så god. Men... Faen, det styrer han med. Victor! Nei! Slipp meg ut! Victor, ikke drepe! Ikke drepe! Nei! Herregud. Løp! Victor, løp! Victor, løp! Det kommer til å løp! Løp! Løp, Victor! Løp! Det kommer til å bli krig! Det blir krig! Vi kan ikke gå inn her nå, det blir krig her! Hæ? Det er ikke krig nå? Jeg drept den bare! Ja, det kommer til å bli krig! Se, vi har banner hans! Er det noen som har kuer? Nei. We need that milk! Har du kalt det med? Er det noen som har kuer? Nei! Victor, ikke gå inn i byen! Please! Hva du skal med ku? Victor, du må stå helt rolig. Jeg kommer tilbake, jeg må stå helt rolig. Nei, Victor, stopp! Stopp, Victor! Stopp og løp! Har ikke du spilt det? Jeg skal begynne å se denne byen brenne, han. Fy fader! Røm! Hva skal vi gjøre? Hva skal vi gjøre, chat? Please! Alle må ned i bunkeren sin. Ja, men hva mener du? Jeg har ikke noe bunker! Åh, Victor, hva har du gjort? Victor! Hva skal vi gjøre? Vi må gjemme oss. Vi klarer ikke å ta det. Nei, det går ikke. Victor! Victor! Victor, følg meg! Victor, følg meg! Victor, vi kommer til å dø. Følg meg. For det kommer sånne svære okser også etter hvert. Ja, nei, vi har ikke sjans. Det kommer sånne imps. Ja, det går ikke der. Byen er blitt... det er ikke vi som styrer lenger nå. Jævla, Victor. Victor, kom! Det er ikke mange ord nå, nei. Skal gå den. Seile. Å ha livet, han. Victor, logg av! Den har gått bak nå. Victor! Hallo? Logg på! Hører dere, hallo? Hopp! Ja, din motherfucker! Er du snakket dritmye? Det er jo ingen som... Hva er det som skjer? Hopp opp i båten! Du vet hva som skjer! Du visste nøyaktig hva du gjorde! Nei, men det er... Hopp oppi her! Vi tar ikke det rider! Da dør vi! Er du sikker? Ja, vi dør av rider! Vi brukte jo 60 gulleper når vi gjorde det sist! 60? Nei! Jo! Farvel! Farvel! Lykke til, Sindre! Du var en bra mann! Men vi må jo følge med! Ja, det skal vi. Men jeg har ikke lyst til å være med å slåss. Men tror du det er kjempe å slåss? Ja.
Ja. Bare vite at jeg har et hemmelig sted vi kan gå til, hvis... Hæ? Har du et hemmelig sted? Jeg har et hemmelig sted til oss. Jeg visste at dette kom til å skje noen gang, da... Åh. Åh, herregud, hvem er det som er inne der? Det er Andreas. Altså, men jeg med... Åh, Tonje! Tonje! Ja, de kan ikke... Åh, nei, Tonje! Det er en gjeng med Iron Armor. Hallo! Tonje, hallo! Du vet at du er midt i en raid, Tonje! Ja, men jeg trykker! Victor, slipp oss inn! Slipp oss inn! Det er veldig fint! Så kom inn da! Kom! Det er veldig fin, utsikt herfra. Hæ? Jo, jævla, Victor. Ja, men er du... slapp inn! Victor, du må slåss! Ok, greit, da slåss jeg! Slåss! Don't point, kom hit! Slåss! Å nei! Kom hit! Hæ? Dere er så kul! Dere er støgg, ass! Victor, pass deg! Victor, hva er det? Dragen er eksen min, ok? Så dere har ingen... Hæ? Kom på taket! Du må få en bra engel her nå. Jeg taper da! Se da! Victor! Jeg tenner på dere! Det funker jo, faktisk. The prince has to stay alive! Yeah! Still! Hold deg i livet, prins! Sprer det seg? Ja? Hvem er det som bor her, egentlig? Jeg bor her. Det er mitt hus. Husker du da du hadde et hus? Hva da? Hva hette jeg? Da du hadde et hus, husker du? Ja, men burde vi egentlig drepe de der to? Nei, ja, da kommer det enda verre ting. Ja, nei, jeg tror kanskje ikke det, eller? Ah! Victor, kan du ikke drepe oss? Siste da! Nå er det allerede gjort. Å nei! Preben, dra fra sverdet. Andreas, slem igjen! Hei, prinsen. Diamond. Dere Diamond Boys må jo rydde opp i dette. Ja, vi kan jo faktisk gjøre det. Hvis vi dør, så betyr det noe, Preben. Så kjekt det var. Med glorie. Diamond Boys, det er jo dritfett. I'm a good boy now. Hvor er de andre? For mommy. Hvor er Klokkes? Enn så lenge. Jeg kommer med Isak. Burde ikke vi egentlig bare stikke til meg? Jeg vet ikke at vi hadde landsbyboere. Jeg trodde det ikke ble raid siden vi ikke hadde landsbyboere. Jeg kommer meg hverken ut eller inn, Andreas. Du er klar over det? Ja, jeg bryr meg ikke. Kan du gi meg access? Jeg er dekker. Hvordan gjør jeg det? Det er et sted. Hva skriver jeg? Trusted? Ja. Det er helt rolig her, folkens. De har dratt. Slapp av. Slapp av dere. Det var det. Slapp av dere. Sånn tar det. Se hva jeg har! Ominous banner. Det satte jeg utenfor ditt styggeste personlige hus. Nei, jeg kan ikke. Nei, hallo, Kim, det er mitt styggeste hus. Jeg har bytt det her. Vi ser hva som har lyst til å overleve her, Rob. Vi ser hva som har lyst til å overleve her. Ja, jeg har vært borte i Raid før, og jeg tror jeg brukte 60 gullepere nå. Takk, hvis jeg henger opp her da. Når de impsa kommer, da er jeg dødelig. Ja. Jeg vet ikke om det er så lurt å henge opp det banneret. Jo, det er jo... Jeg viser deg at vi er frem. Jeg henger på taket. Så de vet hvem de skal drepe, Bruin. Liksom. Ja. Kom på taket! Vi har barrikadert oss! Nei, det går bra. Kirka er utenfor raid-området. Så vi trenger ikke å involvere oss. Jeg liker at akkurat nå skal stikke wow. Alt det skjer. Det sa han, hallo, I can't get that. Kirka er trygg da, det kan jeg bare... Åja, skal du gå, Andreas? Jeg skal på trening. Så du... Trening? Hallo. Ja! Skal du være feig? Skal du være feig? Men, kan vi... Sanctuary! Kirka er trygg! Her er det ikke raid. Sanctuary! Det er ikke tilfeldig at det ikke er raid her. Det kan jeg bare melde. Jeg føler jeg har sett det her i en Walking Dead-episode, jeg. Ja, jeg tenkte på Diablo. Det er trygt i kirka. Ok. Ja. Jeg følte meg kallet til å stå her. Den plassen jeg har tatt, broder, som må sitte, egentlig. Det er den eneste, den med blodet som skal stå der, alle vet det. Vi er samlet her i dag, fordi det har startet en krig. Hvordan sitter jeg? Og alle dere som er her. Hvis du har ikke noe i hånda, det snakker vi ikke om. Execute the angel! Ah, da må man fikse det jeg skal skrive opp. Kjære landsbyggere, jeg
Ja, men kjør om til ordfører. Jeg har jeg kommet til... Har jeg kommet... Hva har skjedd med trynet ditt? Jeg har en sykdom. Ja, det er obvious. Ok, Jesus for en facecam. Er det for svært? Har jeg for svært facecam? Vent da. Woof. Hvem sa fy faen, Sindre, var det deg? Der, er det bedre? Du vet at hun jobber på badetele, sant? Du er forsiktig til hva du sier. Sånn. Jeg får på å gjøre at Dennis har villagers. Dennis har villagers. Raid er ikke farlig. William, Fure, ja, raid i ultraholdet for deg er dritfarlig. Jeg vil gjerne hente konfirmasjonspengene mine. Var det noen som sa mjau? Katta kan jo ikke ha konfirmasjonspengene. Ja. Mjau, mjau! Mjau, mjau! Mjau, mjau! Er Tony en katt? Jeg tror faktisk jeg heller vil tilbake til Raider enn det her. Amen to that. Jeg har egentlig bare et kostym. Oi, han gikk faktisk. Ja, Victor er Seth King. Og Andreas er simp. Jeg fikk de, beklager. Simp! Hvem gikk simp for? Andreas, nei, Andreas, hæ? Victor. Jeg gikk simp for meg selv. Ja, Victor, han er daddy, så man måske gjøre simp. Men skulle ikke Aslak kunne komme her, da? Men sånn, Sær, hva er det vi skal gjøre med Raid her nå? Ikke det over nå? Nei. Nei, det er det ikke. Det kan ta en time. Ja, de er tilbake. Åja. Åja, du! Det er ikke så mye vi kan gjøre. Åh, nei! Hæ? Hva skjer? Andreas! Hva skjer? Nei, det står jo Raid! Ja, okay. Ikke skrem meg på den måten, er det galt her da? Herregud! Men hvor beskytter jeg meg? Jeg tør ikke være her når det er Raid. Du er jo fullt armor! Jeg har mindre deg, ikke det snakker om. Er det først nå du ser at det er Raid? Nei, men det kom opp. Nei, men det kom opp nå, igjen. Ja, det er Raid her. Ja. Du må drepe dem for å... Ja, kirken, Rob, så går vi til End. Jeg tør ikke være her hvis det er Raid. Det er trygt i End. Det er trygt i End. Faktisk. Lykke til End, End. Bye! Heidå, heidå. Bye, bye. Skal dere faktisk til End? Ja, bli med, Tone, kom. Okay. Eller det er kanskje litt farlig for deg da, Tone, med tanke på at du har Iron Man, men vi kan beskytte deg. Ikke... Nei, jeg skal ikke ta dragen. Er du sikker? Ok, men vi har et problem. Hvis vi klarer å ta skal dragen... Skal dere faktisk ta dragen? Vi har den her. Ja. Brother Brun, hvis... trust meg til den. Vil du være med å dø? Hvis vi klarer å ta dragen, når vi da hopper ned i den panten for å komme tilbake til oververden, så kommer vi til å spåne der vi sov sist. Altså i landsbyen. Og der er jo The Raid. Ja, men vi har skjold. Come on. Okay. Come on. Isak, du tar deg slåssingen, ikke sant? Vi Iron Boys, vi kan ta Raid. Ta meg dragen. Ja. Okay. Jeg, kanskje Andreas Nordbø og Prebs og gjengen kan ta Raid, så kan vi ta dragen. Brun, jeg må... Jeg tror Raid er farligere, faktisk. Run. Ja, det er første alle. Vi er farligere. Du kan ikke gjøre det til alle på en gang. Nei, jeg må... Da går vi til. Skal vi se hvem er det vi mangler som er der borte? Ok, Seth. Victor mangler vi. Sånn, kan du brenne crafting tableene? Jeg er litt redd for å gjøre det, Aron, men vi kan se. Men jeg tror det er beskyttet for flammer. Ok. Vent, vi må sove i senga snart. Nydelig. Må alle sove i den? Nei. Bare set respawn. Ja. Du må stå respawn på en set. Da er det jo good. Ok. Jeg tror jeg blir her, jeg. Nei, Tonje. Tonje, det går fint. Ok. Bli med, Tonje. Nei, jeg kommer til å dø. Tonje, dør du, så dør du heroisk, ok? Jeg bare måtte drepe, så det ble enda litt lenger på raidet. Ok. Skal alle ta... Alle skal ta drag. Alle skal ta dragen, Tonje. Til og med Victor. Lenge siden. Til og med Prebsolini. Ja. Dette er en manndomsprøve. Dette er sånn, hva det heter, Rite of Passage. Det var etter Sparta, så ble tenåringene sendt ut for å overleve leilig. Jeg vil ikke være med på manndomsprøve. Følg meg hvis dere vil til portalrommet, by the way. Ja, vi følger. Jeg har ikke noe flere gullepler opp. Nei, det er bare kvinndomsprøve for det da. Dette er så langt det går. Bare følg, Victor, ok? Nei. Bli med! Han er litt som Sam, men han blir med likevel. Kom igjen. Oi, nation, vi får ha. Sam, redd deg for du.
Nettopp. Må ikke glemme det, ja. Altså, kan du gi oss et sånn crash course i dragen, Isak? Ok, jeg kan gjøre det før jeg hopper inn i. Før jeg hopper inn i, så kan jeg gi et crash course til. Liksom. Ja. Det her er skummelt, chat. Altså, men vi kan miste folk her, altså. Jeg forventer en veldig fin begravelse hvis det dauer nå, altså. Ja. Victor? Mm? Kom hit. Jeg vil ikke dø. Takk. Få litt bullets her nå. Så, ja, jeg kjenner det. Så, har du lyst til å si dere... meg før jeg dør? Blir du ikke veldig ikke? Sint hvis jeg ikke blir med? Nei, du dør ikke. Ja. Vi dør ikke, kom igjen. Okay, okay. Du kan vente med det siste øyeklokket. Det går så fint, altså. Kan vi tette okay, lavan under? Ja, vi kan forstå ut det. Jeg har ikke lyst. Takk. Noen ganger som man må gjøre ting man ikke har lyst okay. til. Ok, så basically... jeg går inn først. Dere kan gjerne bare hoppe etter meg. Men når jeg går inn, så får jeg basically svar på spesielt én ting. Om vi spåner under bakken, eller om vi spåner langt unna den øya. Ja. Yeah. Right. Fordi hvis vi spåner langt unna den øya, og vi ikke har perler, som jeg forstod det sånn at mange ikke hadde, så er jeg nødt til å lage en bro av noe yeah. slags form. Det kan jeg si ifra når det er klart. Men hvis det er klart med en gang, så sier jeg bare at det er klart med en gang. Basically. Du ordner det. Men hvordan de sier du at det er klart? Skriver? Chat. Ok. Chat? Åja, oh, ja, selvfølgelig, dere hører meg jo okay. ikke. Ja, ok, takk. Det var bra at vi snakket om dette. Ja, SMS, jeg sender en fax. Alright. Men kan noen vise meg veien ut? Nei. Tony kommer til å dø her, by the way. Men, ja, så dragen. Jeg kommer til å prøve å ta dragen ved hjelp av senger. Det er ikke noe problem at dere er i end. Men, vi bare står og ser på. Men det, altså, stå og se på alt annet enn Enderman, er basically oppskriften. Jeg har med meg pumpkin. Og dere må gjerne skyte de krystallene også. Det er bare fint. Men greia er, selv om jeg har gjort det her sånn 100.000 ganger, og ta dragen med senger, på server, det er ikke sikkert at det funker perfekt. Så forbered dere som om dragen ikke er død. Etter at jeg offrer livet mitt. Okay. Okay, jeg har et spørsmål. Hvis vi bokser oss inne, er vi safe da? Ikke alltid. Ikke alltid. Som okay. regel, hvis du gjør det lavere enn den endfontena, så vil den ikke angripe deg. Men du kan ikke love noen ting. Fordi etter at dragen kommer ned mot midten, så vil den stupe ut mot et tilfeldig mål, og targete det og prøve å fly på deg. Uff da. Tonje? Tonje kommer til å dø her hvis ingen, men... Tonje? Hvor er Tonje? Ok, vent da, hun var... Hun var der vi var i stad... Tonje? Tonje? Oi, det er opp her, ok? Jeg husker ikke. Jeg tror jeg... Tonje? Tonje? Finner du henne? Tror det. Tonje? Ok. Ok, det her, jeg må si at endedragen er ikke så, så vanskelig, men vi kan dø her, ass. Det kan vi. Ok. Vannbøtte er veldig viktig, da. Vannbøtte er nice. Hvis du skal liksom bli, hvis du blir swoopet opp på dragen, oi. Ja, så da må du MLG-e. Det er en tombøtte. Det er en tombøtte? Ja, Victor, kom her, kom her. Hvor ser du ut når man legger vann ut på bakken? Victor, kom inn. Sindre, vis meg. Kom igjen, vis meg. Gjør det, vis meg. Vis meg! Han har aldri sett det før, kom igjen, vis meg. Victor! Jeg vil gjøre det bra til deg. Kom hit. Ta min vannbøtte. Åh. Nei. Har du bare en? Ta min vannbøtte, Victor. Plukk den opp. Nei, da skal du ha. Nei, da skal du ha. Jeg har en ekstra. Jeg har en ekstra. Ok, ta. Hvem trenger nå? Meg. Da, Rodal prøver å finne Tonje, men det var ikke så lett, tror jeg. Visste du at Enderman er den eneste skapningen som spawner naturlig i alle dimensjonene i Minecraft? Åh, damn! Wow! Visste du at hunder sine tunger er generelt renere enn mennesker sine? Ok, vi klarer for end, folkens. Skal vi... ja. Ok, da lar vi bare Tonje... Men var det ikke noen som løpte etter Tonje? Jo, Rodal.
Men ja. Pyste ikke og, han ut? Ja, jeg tror nei, han brukte nei, det som en sånn unnskyldning. Jeg skal hjelpe Tonje. Oi, ok. Fikk du det til? Jesus, fy faen. Ja, ja, ja. Det er bare oss nå, boys. Kom igjen. Ok, nice. Hallo. Nå skjer det. Nå åpner jeg portalen. Ja. Oh my days. Ok, husk, ikke hopp inn før jeg skriver i chatten OK. Jeg skriver også, enten OK eller vent. Så ja, vi, skal, okay. ikke, vi skal vente på ditt signal, og så må vi bare ikke se på Enderman. Mm-hmm. Og gjøre alt du sier. Basically. Jeg kommer ikke til å skrive i chatten til dere. Nei, men når vi er inne, så kan vi høre det. Ja, ja. Ok, lykke til alle sammen. By the way, først kan jeg bare, det er fint å nevne. Hvis dere kommer inn etter meg, gå mot fontenen. Gå rett mot fontenen, altså den midten, ikke sant? Ja. Mm. Der hvor vi skal hoppe inn i til slutt. Gå rett mot den, og så ser dere enten til høyre eller til venstre. For jeg kommer basically til å være helt til høyre eller helt til venstre. Okay. Jeg foreslår at jeg kommer til å prøve å gå til høyre, men hvis jeg går til venstre, så ser dere meg der. Sånn at alle står på samme side. Ok. Det er ganske viktig. Ok. Nå åpner portalen. Jeg gidder ikke å forklare kildekoden til Enderdagen, så bare trust me, bro. Jo da, så lenge det gjør at vi slipper å faktisk hoppe ned, så synes jeg du skal gjøre det. Neida. Vi skal ned i. 3, 2, 1. Let's go! Vi kjører det! Jeg ber for dere alle. Jeg ber for dere alle. Oi. Jeg tar tømmelig. Oi! Oi, what? Det funker ikke. What? Det funker ikke. Det er ikke verden ennå. Defekt portal! Det er derfor Nether eier. Ikke sant? Nether er det beste stedet. Er det her en greie? Vent! UHC, the end is not a world portal. Men det... Vent, the end is not a world? Hva er dette? Kan jeg hoppe ned den? Det er nok det. Det her er en skrudd på. The world has been linked to this world. End er kanskje ikke skrudd på. Hæ? Eller, det er slik jeg tolker det i hvert fall. Ja, vent da. Nå skriver... Da modden skriver i chatten min. Hvis okay. jeg glemte noe, skriver han. Nei! Ja, ah, men det er legendarisk. Okay. Han har glemt å skru på the end. Hæ? Borti år. Hva gjør vi da? Gi meg ett min. Ok, han skrur det på nå. Han skrur det på. Å, nei, vi trenger ikke. Da går Victor først. Victor, kommer jeg ut der. Victor, du må komme ut. Victor, ikke dø! For det? Den funker jo ikke. Men han skrur det på da. Den funker snart. Ja, men det, vi må sikkert gå inn og ut, tror dere ikke det? Ja, Inn og ut av en. Victor bare vil dø, da. Ja, lykke til, Victor. Victor har vært litt suicidal, da. Har du, ja, you good, bro? Jeg har ikke vært suicidal. You good, bro? I am good. Jeg har vært suicidal. Jeg drept alle i raidet. Er det noen som har et banner vi trenger å ha intervention på? Oh boy. Hæ? Dere bare liker ikke å se en prins som er tøffere enn dere alle sammen. Chilling! Victor, kom da. A chicken little. A chicken little. Kom med da, Victor. Jeg har fått en gulrot. Kom med da, Kom med da. Kom. Hvorfor er det en kylling der? Mm? Hvorfor er det en kylling? Fordi jeg spådde den inn med et UL, eller kastet et egg. Ja, kom da. Er det kyllingen eller Victor du snakket til? Ja, det var Victor. Ja. Alle ut av portalen skriver synd nå. Ok, nå er alle ut av portalen sin. Si fra når vi kan gå. Ikke kyll! Victor! Sorry, oi! Oi, nei, nå kan ikke jeg fjerne det, fordi at... Oh my lord. Det var Aslak sine... Gud, Victor. All hail the king. Det går bra, chill da, boys. Det er ikke så dramatisk. Ikke hopp inn før jeg gikk og skriver admin her. Ja. Jeg står og blokkerer Victor. Ja, blokker Victor. Drama queens. Kanskje jeg kan dytte en av dere opp i stedet? Nei. Faktisk, Victor, jeg tar på ham. For eksempel du da, Rodal. Nei. Det kommer til å daue. Akkurat. Oi. Akkurat du. Flip flop, husker du meg fra huskestudspilling for vinter? Jeg møtte deg på Burger King. Er det sånn at hvis utvikleren for eksempel også... Ja, stemmer! På, jeg vet ikke, blokkene som vi kan stå på igjen. Herlig, jeg husker jeg flip flop. Da er min feil. Vi må ikke ha lava, Anders. Ja, det er din feil, ja. Herregud, Victor, jeg synes det var en god idé egentlig at du gikk først. Jeg støtter egentlig den... Den greia med nærmere etter. Skal du ned i min båt, Brun? Vent, er det noen som har en name tag? Nei.
Nei. Fordi vi kunne navngitt en gris eller en kylling eller noe sånt, kastet den ut i oss, sett den døde. Det er sant. Ja, står det da? Ja, da pleier det å stå sånn, gisse døde, eller noe sånt. Åja, gisse. Funker det med ting som er named i en anvil? Sånn, jeg har en bue som heter Youngboy Philip, det går bra, ass. Det går bra. Oi. Vi venter bare på at Syn skal skru på det end. Ringfeller kan være kanskje ikke dø. Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror ikke det funker. Dennis er ikke død, Nigga. Victor er som en hund, så det går fint. Jeg har Syn logget på nå. Å, nå er Devin inne. Ok, Syn. Det var Syn. Det var Syn. Jævla. I know you want me to. Er det sånn første mann til å få litt fra noe med en gang vi tar dagen? Det er ballsy movie, men vi må være litt ballsy. Altså, ja, det der også. Isak får den. Blir bra med ride etterpå. Hvis jeg tar dragen, så... Det tar jeg faktisk neste stream, ass. Jeg vil ikke ha en lytter uansett, for jeg kommer til å daue med den. Ja, det er sant. Det er sant, jeg vet ikke om jeg hadde sagt. Jeg tør ikke å bruke en lytter i ultra-alkohol. Ja, kan man dø med lytter? Fint sånn venstre i programmet. Det er vel unlimited med lytter, siden. Hæ? Kan vi duplisere dem også? Men det tar litt langt å... Isak! Oh my god, Isak, go! Oh my god, nå skjer det. Let's go! Ok. Nei! Nei, Isak! Nei! Oh my lord. Du mistet Victor. OK. OK. Kan du gå? Oi! Vi må bygge oss opp, folkens. Ikke bygge opp på samme sted. Skal vi bygge oss opp? Ja, vi må bygge oss opp for å komme til overflaten. Og det er ganske raskt. Hvorfor? Oh shit. Fordi! Ok. Ikke still spørsmål, bare gjør. Ikke se på Enderman. Se ned i bakken. Look down in the back. Alle skulle løpe til fontenen. Ja. Hvor er fontena? Okay. Hit, løp den veien her. Følg etter meg. Ok. Vi er nødt til å stå her. Ikke lokk dragen til dere, og ikke se på Enderman. Det er mitt tips. Ok, hva skal vi gjøre? Skal vi stå her? Ja, bare stå her. Vi holder hendene opp. Hva hvis vi blir dyttet ut, da? Vannbøtte. Dyttet ut? Sørg for at dere alltid har blokker. Ja, det går også. Kan jeg stå her? Hva skal vi gjøre? Sånn, ja. Kom hit. Kom hit. Stå på denne siden. Sørg for å være på denne siden. Nå skyter du dagen. Pass på. Det der gjør vondt. Ikke gå inn i det der. Det er jo ikke så vondt. Oi, dere som må blokke dere inn! Dere som må blokke dere inn! Røm! Andre veien! Andre veien! Andre veien! Den der magien kommer ut. Fort! Ja, dere må komme dere ut. Den magien... Den sprer seg? Damage. Ja, den sprer seg. Jeg trenger blocks. Det er ikke... Ok, folkens. Jeg har masse blocks opp. Isak, skal du ikke drepe den da? Greia er at jeg kunne ikke... Jeg tar! Nå må dere passe dere, for nå kommer dragen til å fly mot oss. Å, fy fader. Hva skal vi gjøre? Ja, aksen min! Slapp av! Jeg bare snakker med... Bare vær på denne siden. Det kommer til å gå fint. Nei. Skal vi nå skyte de der greiene som... Skal vi stå og ikke gjøre noe? Det er fint om dere skyter krystallene hvis dere har bue. Ja. Men vi må stå på en side her. Så jeg på den, eller så? Helst. Jeg ser at render distancen ikke er nok til at jeg kan følge dragen hele veien. Jeg tror jeg så på den. Nice shot, man. Jeg tror jeg traff den, ja. Big boy. Der var noen traff! Nydelig, nydelig. Victor Bill, ja. Fy faen, det er faktisk drit. Der igjen. Ikke se på Enderman. Det er en Enderman. Henrikken! Hvem er det de er sure på? Oi, jeg er sure på Victor. Victor slo en i sted. Nei, jeg gjorde ikke det. Å nei. Hvor er denne dragen her nå? Jeg tror du gjorde det. Nei! Forsikt deg opp. Klokkis! Hjelp Klokkis noen! Oi, oi! Oi! Ok, ja, stå i vann! Å nei! Sånn, bra, folkens! Har du healing? Har du healing? Shit, ja. Ok, men hvis vi står i vann, kan du ikke enda ta oss for deg? Yep, yes. Det er helt riktig. Ok, så hvis du blir angrepet av... Så bare legg deg i vann. Ok. Skjønner ikke hvorfor jeg så ikke på den i hele tatt. Hva
Kanskje du kom bort. Du har det der, kanskje du skjeler. Ja, jeg skjeler litt. Skal vi, må jeg bygge meg opp for å knuse den krystallen her? Ja. Ja, ok, skal jeg ta den andre her da, eller? Dragen har ventet på seg. Skal, Isak, da tar jeg og fikser den her oppe. Ok, men vær forsiktig, sørg for at det er vann nede. Ja, nice. Men, er det explosion der? Når den kommer ned mot midten, så skal jeg prøve å gjøre explosion damage. Men det er fint, men jeg har ikke stått. Ok, der er den tatt. Oh. Men eksploderer den når vi slår på den? Nei, jeg skjøt den var bittelitt bare. Go be chicken. Okay. Jeg er så redd nå. You scared? Oi, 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 oi! Yes. Pass deg, Rob! Rob, pass deg! Hvorfor skjøt den på meg? Jeg har jo ikke gjort noe! Au! Hvorfor er jeg vant i meg? Victor sliter! Enderman vil drepe meg! Jeg prøver å ta dem. Kan det tenkes at det kommer her? Oh my god! Alle Endermanene har vant i meg! Har du liv, Victor? Hva har du gjort? La meg vant i meg! Du dør ikke! Åh, oh, Gud, åh, oh, meg! Det går bra! Ah! Ok, vi må gå. Oi, skal jeg ikke fjerne meg? Oh my god, alle gutta der vil ha meg, ass! Alle gutta der vil ha meg! Det er som å være alle... på byen for deg, det her. Åh, oh, det er det! Det er som å være... Blue! Oh my god! Au! Au! Oi, jeg drukner! Åh! Oh. Jeg glemmer, jeg var første kill. Oi! Ok, han dør! Kom igjen! Jeg skjøt med pil! Oi! Åh! Kom igjen, gutta! Hjelpen da, gutta! Skyt! Vi må skyte! Vi dreper! Skyt! Au! Skyt, dragen! Skyt! Åh, endre meg! Kom igjen! Nå! Let's go! Han dør nå! Der! Nei! Hvor er han? Hvor er han? Han healer! Jeg ser han ikke! Han healer! Jeg ser han ikke! Han er der! Jeg er utenfor render distance. Det er Enderman. Jeg er veldig på... Ja, den har veldig rar render distance. På meg? Ja, jeg prøver å hjelpe deg. Nå har du hjelpet meg også. Takk og takk, broder. Nå må jeg opp og ta den der. Kødder du? Hvilken er det som fortsatt er der? Går du klokkes, eller skal jeg? Jeg kan prøve, men jeg vet ikke helt hvordan... Ok, jeg går. Det går fint. Kom igjen. Og da kommer Victor til å dø. Jeg har det, klokkes. Halleluja! Du har det? Ja da, jeg tar det. Eller vil du? Vil du? Nei, du må gjerne ta det du, altså. Faen, så langt opp der. Jeg så på han. Hvorfor? Fordi han så på meg. Ja, ja, vi har tatt den. Jeg har tatt den ene, i hvert fall. Nei, det er en der oppe. Jeg traff. Jeg tror jeg traff den siste. Kom igjen, Lukas. Vi tar den. Sånn. Jeg tror jeg traff den siste nå. Hva faen? Det er en gugga. Nå har jeg ikke mer vann. Ok, jeg fikk. Trenger du senger, Isak? Hva sier du? Trenger du senger? Ja. Har du senger? Ja, jeg har... Oh my god, gi meg sånn... Yeah. Nice. Ok. Jeg er litt redd. Ok, ja, nå kan ikke han heale mer, sant? Jeg tror ikke det. Ok, jeg vet ikke hvem tar ut det, men jeg tror det skal du gjøre. Nå tror ikke jeg kan heale, nei. Noen så på en enderman, eller? Noen! Jeg skal hjelpe deg. Det er Victor! Kan du ta han? Ja. Du har mye healing med deg, eller? Jeg er tydeligvis utrolig dårlig til å... Nei, jeg har ikke noe mer healing, men jeg mangler bare ett hjerte. Ja, ok. Thank you! Wow! Altså, de hater meg, det her! Ha,
Har du healing? Hvorfor har jeg 2 liv? Hvorfor har jeg fått 2 liv? Jeg kastet potion i sted. Åh. Hvor er det? Der. Ja! Okay. Ta dragen! Ja! Hey! Hey! Wow! Victor! Drep! Victor, du er enderman bak meg! Drep dem! Han har alle etter seg! Enderman, han elsker meg! Enderman! Victor, hopp ned! Nei, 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 nei! I'm sorry, boys! I'm sorry! Goodbye! Goodbye! Oh my god! Oh, herregud! Oh my god! Oh my god! I'm back! Goodbye! Nei, Victor, jeg har to hjerter! Er det to hjerter? Hopp ned i portalen! Fikk det, Victor! Hos portalen! Åh, ja! Vent, vent, vent! Han er på det! Max! Tok det på det? Oh my god! Oh my god! Han klarte det! Vent, vent, vent! Han tok vannet! Hvem fikk XP? Yeah. I don't know, noen spiste men, den XP'en, ass. Men det er forsvaret. Dragen ditt også. Vent da, hva gjør vi nå? Vel, vi burde ta egget? Med... Vi burde ta med egget. Vi må slå på det først, da. Ikke se på enda mer, da. Jeg kan plukke jeg opp egget. Jeg så jo ikke på han! Okay. Hvordan får man tak i egget, da? Det er litt rart. Du må liksom putte en fakkel under. Ja, ja, ja. Hei! Yay! Den neste Fett. Generasjon. Wow! Ok, man, hvor får vi elytra? Isak, skal vi det også? Hæ? Kan du droppe egget nå, så vi kan også få achievement? Ja, selvfølgelig. Folkens, alle sammen kan få holde egget. Ja. Lukas. Få holde egget ditt. Takk. Det er sånn pass the joint. Dag egget. Nei, her kan vi få litt pass, folkens. Oi! Nice. Ja, vi har jo vil ha litt da, så er det denne veien her. Ok, ja. Ok, sure. Jeg har ikke noen blocks nesten, da. Men hva er det vi skal nå? Dette er bare for de som er gjerne. Han er nå level... Ja. Level over Rodal. Hvem tok alle XP'en? Mr. Rodal. Mr. Rodal, sa han. Ok. Altså, så skjønt. Ja, men jeg går tilbake, altså. Jeg går ikke inn dit nå. Du skal enchante alt gear for oss. Ja, jeg tar og chiller den. Jeg går og legger meg. Jeg er trøtt. Alright. Lykke til, boys. Wow. Det er fortsatt the end. Rob, kom nå. Oh, ja. Ja, de gikk videre til end. Der kom ja, jeg tror det vil jeg lytte da. Ja. Ja, ja, jeg er fornøyd med den. Jeg er veldig fornøyd. Jeg trenger ikke mer. Problemet nå er at vi har et raid i landsbyen, og det er jo 10 ganger vanskelig. Ja, jeg vet det. Jeg stikker og legger meg. Det blir et problem for i morgendagen, men jeg er ferdig for i dag. Jeg legger meg. Ja. God natt. God natt, boys. Chat, that's it. Helt sjukt at det er 4... Er det 400? Jeg tror det er 400 som ser på nå. Victor, eller? Klokka 10:15 i en hverdag. Tusen takk. Ikke glem å like! Og ikke glem å like de andre også, hvis dere synes det er gøy å se på Dødsrike. Fordi da blir dere motivert. Faen, det er det der Rai der, altså. Det er jeg redd for. Nå har jeg ikke gullhjelper heller. Det er ikke bra, altså. Å, fy fader. Kødder du med meg? Du kødder med meg. Vet du hva, jeg tror... Rob? Ja! Vi er i omringa, huset vårt er omringa. Fuck. Hvem er jeg her da, Rob? Jeg vet jo det! Hvor er du? Jeg er her! Hva skal vi gjøre? Skal vi baile, eller hva skal vi gjøre? Jeg har 1,5 hjerte. Kødder du? Her, ta det. Du holder på å dø, ass! Jesus Christ! Jeg gjorde det. Det var så jækla mye... Ok, vent. Enderman. Hva gjør du? Jeg henter det vi trenger. De kjem! Nei, ok. Var du forsiktig? De er rett der! Ja, jeg vet det, Victor! Du skal ikke si vær forsiktig. De kjem jo! De kjem! Slapp av, de er sur på deg bare. Sånn. Hvorfor er de bare sur på meg? Nei, jeg vet ikke. Se her nå skal jeg ta og lage litt suppe så du får fullt liv, ok? Her en. Her to. Kan du spise de? Ok.
Å, fy faen, det der var sju... Du, der holdt du på å dø, altså, Victor. Ja, jeg hadde 1,5 hjerte igjen. Det rendret meg, det var så sykt på. Fy fader. Har du full liv nå? Nei, jeg er 4,5 hjerte. Som du fôrer med good soup i senga? Ja, det er bare slurpt i deg. Har du fullt nå? Jeg mangler 3. Her, da har du det siste, og så har du 1 ekstra, ok? Ok. Det raidet her, det får vi nesten håndtere neste gang, altså det er mulig jeg bailer til øya mi hvis jeg må. Ok. Men, ja, jeg legger meg nå, Victor. Det er suppe der, ja. Ok. Ok. God natt. Ses i morgen tidlig. God natt. Ok, chat, that's it. Nå stikker jeg, ass. Men, helt sykt at vi klarte å ta Enderdragon på Ultra Hardcore. Nå fikk vi god hjelp fra Isak, men det raidet der, det, jeg tror jeg bare stikker, ass. Effet, jeg har ikke tenkt å dø på det raidet så tidlig. Så, nei, folkens, tusen takk for nå. Takk for at jeg har sett på så lenge. Og så husk å like, fordi det betyr så mye for kanalen, fordi da pusher vi streamen videre. Og så ses vi neste stream eller video. Kan jeg få ha det, eller? Eller, jeg kan se siste meldingen her. Lag rustning i Netherite. Jeg skal ta og skaffe det, ass. Når streamer du neste gang? Det er usikkert. Jeg vet ikke. Jeg må se han. Jeg streamer når jeg kan. Ok, folkens. Ha det.